Da ønsker vi hjertelig velkommen til 2. divisjon avdeling 2 Alta IF på hjemmebane i Finnmarkshallen mot Nybergsund Trysil. Med på min høyre side har jeg Rune Berger, fjorårets Alta-trener, nå ansatt i Finnmark fotballkrets. Og Rune, Alta IF startet fantastisk med 12 av 12 seire før ferien. Her er første kamp etter ferien. Noen ord om hva du forventer deg? Nei, det blir spennende å se. Nybergsund har jo åpnet litt sånn trått. Men fikk seg, jobbet seg litt opp av det verste bunnsiden rett før ferien. Men jeg har satt og sett på lagoppstillingen, det er et ok lag. De har en del spillere med bra erfaring og bra enkeltspillere. Så det er klart at Alta er store favoritter, men det er ikke noe sånn at man skal ikke mange hakk ned for Nybergsund absolutt kan være på høyde. Og det er jo også, mange går jo og snakker om det her, at Alta IF har vunnet 12 på rad, snart må det første tapet komme, og jeg er liksom uenig i det, for man trenger ikke å tape siden i fotballkampen. Det er bare liksom gamle ting man sier, man må tape før eller siden. Ja, altså det, man må jo, altså, hver enkelt kamp lever jo sitt eget liv, så man går jo inn til hver enkelt kamp med innstilling om å vinne. Så det er ikke noe større sjanse for at de skal tape denne kampen enn at de skulle tape en av de forrige. Det er det definitivt ikke, så det trenger ikke å være. Men som jeg sier, Nybergsund er et ok lag og bør ha et ok andre divisjonslag. Det bør de. Vi tar lagoppstillingen. Rune, du får ta Nybergsund Trysil sin lagoppstilling her. Ja, det kan jeg gjøre. I mål har de Peter Rosendal, som faktisk har vært og trent med Alta tidligere et par ganger, og sto hele sesongen i fjor for Mjølner i andre divisjon, som er en bra andre divisjonskeeper. Så har vi Mathias Unkuri, Demba Traore, kaptein, har vært med Nybergsund i Adeko-ligaen og vært med ned, og en spiller med erfaring både fra nederlandsk og dansk toppserie, så er jo en solid spiller, tidligere spiss, men tror jeg han omskolert til midtstopper. Så har vi Diego Santa Cruz, Alexander Saim, Nicolas Mvesygie, Erik Brenden, sentertreneren, ung, lovende, aldersbestemt landslagsspiller som har trent med flere tippeligaklubber, er jo aktuell inn der. Ole Christian Nygaard, Semming Nygaard, Najafi Shayan, og til slutt Ezekiel Bala på topp, som vi kjenner fra Lyn, Bryne, Randaberg, og som vi har vært borte mange ganger tidligere. Det var så Nybergsund Trysil sin lagoppstilling. Vi tar Alta IF med Lukas Jaroszynski i mål, Martin Nordby høyreback, Mats Frede Hansen og Andreas Markussen som midtstoppere, og Jørgen Rikardsen som venstreback. På midtbanen for siste gang, i hvert fall på en stund, Rune, det er Christian Reginiussen. Han har tatt overgang til Ranheim, hvor bror Mats spiller. Hva kan du tenke om at han Christian nå fær over? Hvor mye svekka kan Alta bli etter denne kampen? For meg så er det ikke tvil om at det er en klar svekkelse. Det er klart at Christian har vært, siden han slo seg sånn for alvor inn på laget i 2009, så har han vært en nøkkelspiller. Og en spiller som har spilt stort sett alt av kamper. Det er utvilsomt at det blir en svekkelse når man da ikke får inn noe som er i nærheten av erstattet. Både på første elveren og i kamp, men også i form av at de mister Christian og bort fra treningsgruppa, i tillegg til at Jørgen Rikardsen skal flytte, og i en allerede tynn stall, så er det klart at det vil gjøre noe med treningsgruppa her hver dag. Så det er litt utfordring på flere hold med ditt. Det hadde vært svekkende for ett hvert lag i 2. divisjon. Ja, og mange lag i Adeko-ligaen også. Som jeg sier, Christian har vært en nøkkelspiller både på og utenfor banen. Han var kaptein i fjor, og har jo vært en markant spiller i Adeko-ligaen i flere år, så det er ikke tvil om at det vil være en svekkelse. På midtbanen videre, ved siden av Christian Reginiussen, har Alta IF Håvard Nome, Dag Andreas Balto, og så fremover på banen Magnus Nikolaisen, Svein Ove Thomassen og Sega. Og på benken har han her polakken, han som er kompisen til han Lukas, han treneren, keepertreneren, ja. Han sitter på benken. Vi skal ta inn en mann som har kommet hit opp for oss akkurat nå. Det er den godeste Tor-Erik Nome. Og Tor-Erik, ja, kan
du tenke om matchen i dag? Nei, det blir jo godt igjen å komme igjen til ferien, komme i gang igjen, og det blir jo en spennende kamp. Siste kampen til Christian Reginiusen, var det vemodig ansikt å se i garderoben? Ja, litt av en ekstra tent. Christian jo en fighter, så han vil jo avslutte på en god måte. Han har jo vært en bærebjelke i mange år, så det blir jo artig å prøve å gi han en verdig avsked. Så, får se. Nybergsund jo alltid, kanskje ikke de klubbene som er... Har jo hatt litt sånn fight opp gjennom årene med omkamp og protest, altså det. Olan Brenden, han vel tent som vanlig han Han det har Nybergsund-laget, den slo Bull like før ferien, og det et bra lag, de har kommet seg før ferien. Det ikke noe lett match det her. Nei, det ikke noe lett match, og alt av Nybergsund har jo vært stort sett jevne oppe. Det har vært ganske mye gjort det siste, spesielt her i Finnmarkssalen, han var i første divisjon, men nå jo både Alta IF og Nybergsund har jo slett økonomisk, og det jo litt sånn... Hvordan skal man si det litt sånn? Det blir jo... De har mye utkjøpning på begge lag. Kan dere snakke om i garderoben før denne kampen på spillemøte? Nei, det var viktig at det sånn at mer vi går, alle vi vinner alle kampene, så vil stadig flere klubber ønske å slå oss og ekstra tent når vi møter oss. Så det vi, noen av spillere møtte jo han keeperen til Nybergsund i ferien, og de sa at de skulle banke alt da de møtte dem. Så. Så det flere klubber som sier dem, så de ønsker i hvert fall å slå så lenge vi går ubeseiret, så vil alle ønske å slå oss. Ja. Nybergsund et lag som vil selvfølgelig ha glede av å slå Alta, men også Raufoss, for Raufoss vant sin kamp som ferdig nå. Det ble 3-2. Ja, altså, hva det ble for noe? Jeg hørte bare at det var 3-0, og så var det 3-2 til slutt. Ja, det ble 3-2 et kvarter på slutt, så Valdes hadde presset siste delen. Ja, vi skal få sjekke det der resultatet der, og Bull hadde 1-1 mot Porsche hjemme i sted. Ja, det er jo bra resultat. Ja, vi får se om det også har holdt seg, men greit, du kommer hit med samme kampen er ferdig, så får vi noen ord helt til slutt av oss der også. Ok, greit, den god. Takk skal du ha. Det var altså unge Nome, det som talentutvikler i klubben. Vi kommer tilbake med lyd herifra om noen få straks. Vi har enda noen minutter til kampstart, og vi har fått bekreftet nå at Raufoss slo altså Valdres 3-2. Så det var nært at Valdres kom seg på en. De lå under 3-0, og, men det hadde vært overraskende med den starten. De lå under 3-0 at de skulle komme tilbake. Ja da, det hadde det selvfølgelig vært. Og, men det var sterkt av dem. Raufoss borte en vrien kamp selvfølgelig. Så det Bossekopp, vi har ikke fått noe bekreftet sluttresultat derfra, men det stod altså 1-1 uten at vi har fått slutt på den kampen der da. Men den skal være ferdig for noen minutter siden. I så fall et sterkt resultat for Bossekopp mot Porsche. Ja da, mot et topplag, og det er klart det beste hadde vært seier, men det er viktig for Tor Even og for guttene i Bull å komme godt i gang etter ferien og få en god opplevelse. Forhåpentligvis hadde de det med matchen i dag. For det som skal skje videre, det er kjempeviktig, så det var bra at de fikk det. Tor Even Stamnes, for den som ikke kjenner han, det er altså en tidligere Bull-spiller, tidligere Alta IF-spiller i første divisjon, som nå har tatt over Bull som trener fra første kamp av, etter at Odd Karl Stangnes og Bull skilte lag nå det samme ferien kom. Ja. Skal vi se, Rune, det er ikke mye folk her i dag, et par hundre, 250 mennesker kanskje. Det er lite publikum her i Finnmarkssalen i dag. Ja, men det har man jo sett de siste årene at kamper i juli er ikke enkelt. Mye folk er borte, og jeg synes ikke det ser så aller verst ut. For vi håper at det drar på litt til, så det er dessverre sånn at når man har kamper hjemme i juli, så er det vrient å fylle opp så mye. Ja.
ser at lagene er hvert øyeblikk på tur å komme ut i Finnmarkshallen. Vi ser at det er noen fra dem som sitter på benkene er dem som kommer først ut. Vi kan ta benkes oppstillingen. Hvem har Nybergsund med seg på benken ved eventuelt skade? Nybergsund har reservekeeper Daniel Rojas. Så har de Jonas Rasmussen, Ole Jørgen Berg og Anders Nygaard. Alta IF har altså en polak som reservekeeper i tillegg til nummer 1 Lukas Jaroszynski, eller han har nummer 12 Lukas Jaroszynski. Nummer 1 Wodzynski, Rafa Wodzynski. Mikko Måsø sitter på benken, Kim Steve Knudsen, Håkon Berg, Even Sjøgren, Øyvind Veseth Olsen og Vebjørn Skorpen. Vi ser her Øyvind Veseth Olsen som har spilt for Senja et par år nå. Han har spilt for Alta IF sitt tredje divisjonslag tidligere. Han er kommet tilbake til Alta og ønsker å spille for Alta IF. Det er jo en, i hvert fall en nyttig tilvekst så lenge Alta IF har få spillere å ta Alta. Ja, da, og det er en... Øyvind har jo fått andre divisjonserfaring i Senja, og det er en... Jeg må si en bra stallspill å få inn for å få påfyll både i trening og få alternativer i bakre firen til kamper, for det har man ikke så mye av. Lagene kommer ut på banen. Publikum tar imot dem med applaus, og bare som det sagt også, jeg var så som sagt Nybergsund mot Bull. Og vi så jo blant annet Traore, Demba Traore, spill nummer 10. Han spilte jo en veldig, veldig bra kamp mot Bull der. Han var rolig, hver gang han fikk ballen rolig ned. Det var ingen stressa fyr vi så i midtforsvaret der, så de hadde en bra. Så han har Semming Nygaard, som skåret i hvert fall ett av målene mot Bull, som var en bra, en virkelig bra spiller. Ja. Så de har noen gode spillere da. Ja, da, som jeg sier Traore, som jeg var inne på i sted, han er... Har du erfaring fra både dansk toppserie og nederlandsk toppserie og har spilt Adecco-liga flere år for Nybergsund også før, så det er en erfaren og solid spiller. Så ser vi det at det er Alta IFs fotballleder Bente Haug som akkurat nå gir en påskjønnelse til Christian Reginiussen. Ser som en klokka han får for lang og tro trenes i Alta IF. Han har spilt her hele sitt liv. Aldri spilt en annen kamp for en annen klubb. Nei da, det er klart at det er en spesiell dag for Christian. Det blir spennende for han å skifte miljø. Og det kan godt være at det vil være veldig utviklende for han både å flytte til en ny plass og komme inn i et nytt miljø og en ny klubb, det kan absolutt være. Så det er trasig for alt det gjør, for det kommer til å bli en svekkelse som vi er inne på i sted, men det kan nok være at det vil være veldig utviklende for Christian. Christian som skal spille med Mats Reginiussen, sin bror. Han skal være på tribun her i dag, Mats. Jeg har snakket med han her om dagen. Han er i Alta, men han er ikke her akkurat nå. Han er redd for å gråte hvis han Christian spiller sitt kamp. Og så sitter han kanskje, ja, broder tror det for alt vi vet, sitter og ser kampen i Trondheim. Så skal bo alle tre, de der tre fotballgale brødrene, den skal bo i Trondheim. Og så har vi den fjerde her, som står og filmer fotballkampen. Det dere ser nå, det er han Arne sin kamp. Det var dit han kom. Han kom til Altaposten som kameramann i dag. Vi tar det i hvert fall med. Alta IF tar sin ring. Vi ser Andreas Markussen som er kaptein, kommer som siste mann inn i. Og så kommer de til å love hverandre tro og ære. 90 minutters beinhard jobbing. Og så vet vi at altså, Andreas Markussen har sin far, Nils Olav Markussen, og sin mor sitter på tribunen i dag. De har tatt turen fra Narvik. Ja, Nils Olav som var en veldig habil spiller for Mjølner i masse år. Og Gråfjord har han også spilt. Og Gråfjord. Ja. Han spilte det gamle tippeliga. Ja. Ja, han har spilt for Mjølner i den gamle tippeliga. Ja, han var jo En av de beste stopperne i Nord-Norge i sin tid. Vi gjør klar til kamp. Vi har ikke fått navnet på dommeren i dag, for vi har nemlig ikke fått det opp hit. Men greit. Vi skal, jeg vet ikke om du kjenner han ved navnet han derfra. Ja, det er vel han Vegard Ballovare fra Skjervøy. Han som innrømte at han hadde gjort en feil i en kamp. I et feil gult kort som gjorde at en Alta-spiller måtte stå over. Andreas Markussen måtte stå over, men den kunne ikke gjøre noe mer med det. Da. Han innrømte i hvert fall feil, og det var en bra sak. Vegard Ballovare fra Skjerbø. Jeg ser for at Alta vangler vel både Martin Mathisen og Alexander Solberg til kampen i dag, uten at vi vel har fått noe. Ja, Alexander ble jo skadet rett før ferien, og det kan hende at den henger igjen. Ja. Kampen er i gang, Alta har ballen i eget forsvar, Andreas Markussen.
Svein Ove Thomassen, som har vært veldig, veldig god i mange kamper, han er viktig å få involvert i dag. Ja, det er absolutt. Det er... Svein Ove er jo en av dem som i de tette kampene er med å løse opp og avgjøre matcher i Alta IF sin fordel. Har jo gjort det i lag med Sega og Magnus, avgjort mange kamp. Alta har ballen imot 16 meter. Kristian jobber veldig hardt der for å nå tilbake og få frispark imot seg. Ikke noe stygge greier, men han får noe frispark i kamp med Santa Cruz. Sånn her kamp er viktig å vinne hvis man skal fortsette det her gode trøkket man hadde fra før ferien. Nybergsund er ikke verre enn det. Neida, det er de ikke, men det er klart at det... Kommer man tilbake etter ferie og sånn, så er det godt å komme i gang og få en seier igjen med en gang. Nybergsund kommer opp mot Alta sin 16 meter. Alta slår utover. Sega når ikke frem. I stedet for så er det Nybergsund som har ballen på Alta sin banehalvdel. Håvard Nome gir innkast. Saim som kaster opp langs linja. Får ballen tilbake, kan slå den inn foran mål. Har den spilleren foran mål? Det har den. Så avsluttes det høyt, høyt over fra straffemerket. Du ser allerede at de som er inne på, så de har noen kvikke spillere. Det er et ok lag, Nybergsund, altså, hvis ikke Alta er helt 100%, så får de fort litt trøbbel mot det her laget. Markussen slår den opp flott i bakrommet mot Markussen. Markussen mot Nikolaisen. Han blir skutt i ryggen, han får ikke noe, og det får han ikke straffe på. Han er for lett der, Rune. Ja, den er litt sånn, han stopper opp, og så blir han sprunget på, men Det blir litt lett. I alle fall så er det 5 meters utspill fra Rosendal. Inn på Alta sin banealder. Der kan Kristian Reginiussen gå opp, og så blir han dyttet i ryggen, så får han frispark der. Kristian er kanskje en av de Alta-spillere de siste 5-6 årene som har fått flest frispark i Alta sin favør. Ja, han er det. Han er god til å komme i fart og komme seg foran og... få situasjoner med å få frispark ut av dem. Markussen imot bakrom mot Sega, men Balto får den på spissen av 16 meter. Balto kan spille den videre. Hold litt lenge i ball. Spiller den utover til Rikardsen. Rikardsen blir presset utover, og den blir utspill fra keeperen til Nybergsund. Gjelder ikke det å få litt tidlig innlegg der, kanskje? Balto holder kanskje litt lenge på den der ute. Jo da, men samtidig så var vel Sega og Svinovi i nærheten, så var ikke så mange foran mål, så det... Men det er klart at fra start i en sånn her kamp, så er det greit å få ballen i boks noen gang og skape litt sånn furore, og la motstanden kjenne at det er litt ekkelt å være her. Nybergsund heder utover mot Balto. Balto går i duell, og så kan det slås ut mot høyre mot Nikolaisen. Nikolaisen får den, ikke i offside. Så er Sega foran mål, og så skal vi se om Sega når den. Neida. Innlegget blir kanskje litt løst, men Alta kan slå tilbake. Reginiussen får tak i ballen, over til Sega. Sega fint over til høyre til Magnus Nikolaisen. Magnus Nikolaisen slår den fint inn foran mål der, og det blir hedda utover. Og det er nevnt, som vi sa tidligere, Demba Traore som bare rydder unna. Bra stopperspill. Ja da, det er fine tendenser i Alta. Det er to situasjoner der nære på at de kommer til gode avslutningsposisjoner. Svein Ove Thomassen. Fint over til Nordby. Nordby kan du få slått inn. Det gjør du der. Så slår du i en fot, og så får de avklart. Og denne gangen så er det Bala som har ballen. Han trikser seg litt fremover. Kan han komme 3-2 Nybergsund? Spiller nummer 16 som kommer, så slår han over. Og så kommer Mats Frede Hansen befriende tilbake og slår ballen litt utover. Men det angrepet er ikke over. Så skytes det, og det skytes over ifra nevnte Bala fra ca. 20 meter. Ja, igjen, der ser vi noe alt har vært bra på til nå i sesongen. Det er avgjørende for alt det er at når de går med så mye folk og tidligvis med begge backene i angrep samtidig, så må de være gode på offensiv markering. Der blir de litt for langt unna, slipper Bala fri, og da blir det fort farlig. Bala som har mange kamper, i hvert fall på norsk Adecco-liga. Jeg vet ikke om han nådde noen gang å spille for Lyn i tippeligaen. Jo, jeg lurer på han har noen kamper i tippeligaen også. Mot Sega går opp på headet.
Og så får han tak i ballen, og så får Balto tak i ballen, men han mister den igjen. Og det kunne ha vært en fin overgang. Sega, han fikk seg vel en liten dytt der, men ikke verre enn at han ikke fikk kontroll. Nei, men det faktisk en bra mulighet. Keeperen helt på vilspor. Han har ingenting der ute å gjøre og går ut på en duell. Og hvis Sega bare får flikkene inn over, så er målet tungt. Så kommer Nybergsund oppover, men en fin jobb av unge, eller gamle, jeg skulle si unge Nordby, men han spiller i Tromsø, unge Nordby. Det var gamle Martin Nordby det der. Nordby som uvurderlig, synes jeg, som alt som høydeback i det her, jeg kaller det for urutinerte forsvaret ved Andreas Markus, Mats Frede Hansen, som spiller sin første sesong i Alta IF. Ja, det er klart Martin er jo en god back, god Adecco-liga-back, og det er klart at i andre divisjon så er han tidvis outstanding. Nå med Christian Nygaard, roen til Semming. Skal se om de får slått inn over Nybergsund. Har ballen gått i midtbaneleddet? Ser at det er et ballsikkert lag. Ja, som jeg sier, de er ballsikre og litt sånn småkvikk fremover der, så man skal ikke gi dem så stor plass. Har allerede kommet til et par brukbare avslutningsmuligheter. Bala som hadde barn innenfor 16, det får han en tilbake igjen. Kan han slå den inn i feltet? Mats Frede Hansen bare mokker den ut til Sega. Sega på midtstreken. Har god ballkontroll, og så blir han dyttet, og så skal Alta få frispark. Viktig å ha så god mann med ballen i foten som Sega får da. Ja, definitivt. Det gjør at man i sånn som i den situasjonen her kan få vunne ballen opp i stedet for at man får den rett tilbake igjen. Alta velger å slå bakover på ballen. Nordby til Mats Frede Hansen. Sør-Varanger gutt som har kommet og gjort en strålende sesong i Alta IF. Etter å ha spilt i 3. divisjon med Bull i fjor og vært med på opprykket, så valgte han overgang til Alta i stedet for å være med Bull opp i 2. divisjon. Ja, han hadde fått en veldig sånn fin stige, utviklingsstige med å ta steget fra Kirkenes til Bull og videre nå på den andre divisjonen her. Så det kan Alta komme med ballen foran mål, og Rikardsen slår den i foten til en Nybergsund-spiller. Alta får innkast nede ved Nybergsund sitt høyre kornerflagg. Balto som misser litt teknisk der, men Christian Reginiusen har ballen på midt på banen deres. Og så slår han den i bakrom, det er ikke offside. Rikardsen har ballen, så svarer han å slå den i foten nok en gang til en Nybergsund-spiller, og det blir innkast igjen. Jeg satt og så litt på benken til Alta i dag, så merker jeg meg at også Espen Jonsen er... At også Espen Jonsen er ute, det betyr at de tre som har vært innbyttere til nå i sesongen, altså, eller... De 11 som starter pluss de tre, altså Solberg, Mathisen og Espen Jonsen, er jo dem som har spilt stort sett alt. Så det er klart at hvis Alta må bytte på noen i dag, så vil det nok være en svekkelse på laget, det vil det. Nome skal slå inn. Innoverskudd der på første stolpe, og så kommer det, og så er det, det er to mann fra Alta som står i kø for å score. Det reddes på streken, der er Alta uhyggelig nært å få seg en 1-0-ledelse. Men det står 0-0 etter 8.53. Ja, det er jo en kjempesjanse hvor både Sega og Mats Frede, det er vel Mats Frede som til slutt avslutter, så det er bare tilfeldigheter. Tilfeldigheter at det ikke står 1-0 til Alta i den der situasjonen. Slås det opp i taket, da skal det spilles en dropp her i Finnmarkshall. Det kommer enda noen publikummer hit i Finnmarkshall. De er vel kanskje 350 her akkurat nå. Det har vært 450 sånn cirka i gjennomsnitt hit i år. Nybergsund spiller ballen tilbake til Alta sin keeper i Sportsmans on. Alta IF får starta. Vi har passert snart 10 minutter. Håvard Nome har ballen. Slår den ut til Nordby. Får den tilbake, men en passning på tvers fra Nordby. Og så kommer Mats Frede og får tak i ballen. Og Nybergsund kommer på en ny mulighet. På sin venstre side. Kan han slå inn i feltet? Ingen press på ballfører. Så skytes det inn en hard passning som går gjennom og forbi alle til utspill fra keeper. Ja, da, jeg tror
lite dåligt val egentligen för de kommer fint med många där så och skjuter själv där var hade de prövat att ta med sig någon så kunde jag tror de hade skott med det tror jag. Men Nordby gör en förfärlig tvärsöverpassning där. Ja, då vi ser att Nybergsund ligger ganska lågt, den ligger tätt och så ligger de och väntar på akkurat det här passningen att den ska bli någon lite svagare och så kommer den för fullt. Ser att Bala som överste man och stämlig på mittstrecket. Så ser vi Sega som gör en fin jobb där i kamp med nummer 13, Sai. Kastet står uppover mot Sega i bakrum, ner på mot hjörnet. Sega till Norby, Norby slår via en fot och den går till corner för Alta. Den här gången från höjre sida. Nog en gång så ska Nome ta den kornen. Han tar ju alla de här, dödboll från fot och han börjar efter vart att ha slått ganska många dödboll i år. Någon goda men många inte riktigt så goda. Jo då, men jag syns att Håvard ser ut som han har tärpat. Han har haft ganska många målgivande passningar från där kommer den in i fältet och så heddes det och så skyttes det rätt på keeper. Den här gången också Mats Frede Hansen som får en kämpemöjlighet. Ska vi se om Bala får tak i den på det långa utspillet? Nej då, Balto heter den utöver till Nome. Nome, vad gör du? Slår den upp på banan. Sega i offside kan inte gå efter den. Och i sen får så väljer de att slå tillbaka till egen keeper. Ja då, men där är det, vi ser att Nybergsund är väldigt upps. De prövar att sätta köpt igång. Det är viktigt att man är så nöjd som Balto och Nome är där. Ser Bala tar förstå helt alena i allt, på allt av sin mittbana. Och så kan Christian Liginusen vinna, men så får Christian Liginusen frispark mot sig. Till han tar sig till hodet och menar att det inte var det. Det så rätt ut, han kommer på läggen också. Men Christian är ivrig att visa sig fram i sin sista match. Han är aggressiv och det är bra. Han sa till mig tidigare att han skulle skåra i den här sista. Han har bara skårat ett mål i år, han skulle skåra ett till för han får i hvert fall. In i fältet. Det heddes inover, ut från Mats Frede Hansen. Så ska vi se om det kommer skudd där. Det gör det där och det går rätt på keeper. Det spelar nummer 24 som prövar sig. Och nummer 24, det är Shayan. Sven-Ove Thomasen, inte varit mycket involverat till nu i den här matchen här. Kanske man ska få lyfta Sven-Ove in i kampen? Ja då, det är klart. Men det är andra som har fått plats. Magnus har fått en plats. Sega har varit lite involverat så... Det vill nog lösa sig upp. Det har man sett i andra kamper också. Det är tätt i starten. När andra lag börjar bli slitna och det blir mer plats. Så har de inte chans då. Där med upp för Sven-Ove. Där hade Sven-Ove involverat sig i kampen. Han tog to man och skudde dem unna. Och därmed så fick Nybergsund frispark. Men det är grejt. Sven-Ove Thomasen vet vi kan vara fantastisk när han verkligen slår god sida till. Ja då. Så är det ju lite... I enkelte kamper lite fler gånger än i andra, men det är ju ofta matchavgörande när han verkligen slår till med någon dragning och någon passning som vi inte ser många andra göra. Och så har han ju skudd som är uppemot fantastiskt till många tider. Ja. Christian Viginiussen väljer att slå till Norby. Norby väljer att slå tillbaka till Frede Hansen och ta med sig också Andreas Markus. Markus med en lång passning mot Christian Viginiussen som kan ta ner på bröstet. Så kommer Nordby på ett löp där. Vad gör Christian Reginiussen? Kan slå den in i fältet där, det gör han. Men där är det, akkurat där var det ingen. Och kanske inte något speciellt gott val. Han borde väl ha sett att Jörgen Rickardsen, han står helt ner på vänsterback. Ja då. Ska vi ta med Håvard. Håvard låg fin position. Rickardsen i duell med nummer 6 där nere. Och det blir utspel från Nybergsunds målvakt. Alta var två chanser. Nybergsund har väl knappt nog haft en ordentlig målchans. To bra chanser har Alta haft, så det är, men det är lite både för spelarna och för publikum och alla, så är det blir liksom man blir lite bortskämt sant och det har glidit väldigt lätt. Det är liksom nyckel att hålla fokus och så kunna huska på att vinna 1-0 är gott nog här hemma. Det är tre poäng som är viktigt. Man tränger inte och skåra massor mål i varje kamp sen och det är självklart artigt för alla. Alta vinner ballen. Balto mister den igen. Han vill ha frispark men han får det inte. Och istället för så är det kast till Nybergsund. Balto snackar lite med linjedommen. Det kommer sjelden något gott ut av det så det är bara att spela vidare. Och så ska du bara skärma den ut där Jörgen Rickardsen. En fin jobb för Jörgen Rickardsen. Ja,
Rikardsen har jo kommet inn som er et veldig frisk pust, som har vært ubeskrevet bra for de fleste her, og, men som har jo hatt en kjempesesong og bidratt veldig både offensivt og defensivt. Han flytter til Oslo om han skal spille for Alta uten her sesongen her. Ja, det, han gjør det, og det er klart det er viktig at man klarer å beholde han ut sesongen. Skal vi se om Nordby får tak i den, det gjør han. Til Nome, Nome, hva gjør du? Der kan du gå rett igjen da. Men det blir litt for trangt der, og der kan Nybergsund komme med mye folk. Kristian Reginus snorker frem. Den kommer med 3-4 mann, 5 mann. Slår dem ut til venstre. Spiller nummer 16, får den. Men nu skal alt være godt organisert defensivt. Så kommer den inn foran mål, og så kan det skytes, og det gjør det, men det ikke godt nok skutt, og så skytes det en gang til. Og så blir ballen stoppet med Hanna, og det blir frispark til Alta. Det en Nybergsundspiller som prøver å stoppe den med Hanna. Litt sånn uvilje, men det på 5 meter, og da må han dømme. Ja, det ser greit ut. Men igjen ser vi at Nybergsund, de kjører. De ligger lavt, ligger og venter. Når de vinner, så går de, og da kommer de fort. Og da er det viktig to ting. Det er at Alta tar returløpene, sånn de gjør bra nå, men så er det også at de er nøye på det, i den offensive markeringen. Og da trenger de ikke nødvendigvis stopper han og de sentrale og vinner ballen og skal spille han. Da er det om å gjøre å være først på han og avverge Nybergsund sitt angrep. Synes Alta har ganske mye bakrom her, men man får liksom ikke benytte det så veldig mye. Nei, det er ikke foreløpig. Slås det en lang passning mot Rikardsen, når du den? Det gjør du, men det gjør du heller ikke, og den går til innkast. Og da kan Alta stå høyt og ta imot. Ja da, må den bare stå opp og låse av. Erik var jo inne på det litt her før kampen, at det er jo litt sånn nerve. Det har jo vært mange, det har jo vært protest med omkamp som følge, og det har vært protest uten omkamp, og det har vært mye kriging mellom de to klubbene. Så det har vært spesielle situasjoner ofte i kampene mellom Alta og Nybergsund. De rykket vel ned begge to i fjor? Jeg vil huske at Nybergsund var senest i fjor der, var de ikke det? Nei, Nybergsund rykket ned året før. Året før, ja. Så har de hatt en del motbør, dårlig økonomi, og de har vel ikke klart å opprettholde det gode lag de hadde da. Nei, ja, det er klart. Det var jo, Trysil er jo ikke store plassen, så de har vært avhengig av å hente inn spillere. Der kommer slaget fra Håvard Nome. Det blir for lavt denne gangen her. Nordby vinner tilbake, og så har Alta masse spillere oppe der. Svein Ove Thomas som slår til Kristian Reginiusen. Kristian Reginiusen blir på siden. Får du tak i den, Kristian, og får du slå den inn foran mål, slår den tilbake til Svein Ove Thomasen. Svein Ove går nedover. Finter seg helt ned mot cornerflagget. Slår tilbake, men nå er Alta mye folk der bort, og så slås det på bakstolpen. Der er Sega, men Kristian Reginiusen er ikke veldig heldig med det legget der, og den går utover dørlinja til utspill fra keeper. Litt dårlig bevegelse inne, for de er tidlig inne når Svinova er barn, og så blir man stående, så da blir det ikke så lett. Men for å fullføre litt, så Nybergsund har jo vært avhengig av å hente mye spillere og utdanning fra, for det er ikke så stor rekruttering i området, og de kjemper med HamKam, med Kongsvinger, Elverum også nå, og med flere, Raufoss og Gjøvik i samme ganske nærområde, så det det har kamp om talentene, så De henter veldig ofte folk utenfor fra landet også, altså på yttersiden, både svenska og Sånn har det vært. Ja. Og så har de klart å mobilisere på, selv om nå har det jo gått dårlig økonomisk da, men de røkket ned med et budsjett på 11 millioner, som jo var bra, som var 3 millioner større enn det Alta IF hadde den sesongen da Nybergsund røkket ned. Og hadde omtrent samme budsjett som Alta IF hadde i Adecco, hadde de i andre divisjon i fjor. Så de strålende til Magnus Nikolaisen. Det er Svein Ove Thomasen som han vipper ballen inn i 16-meteren. Der får Magnus Nikolaisen tak i ballen. Han får ikke avslutta, og det blir corner for Alta, denne gangen fra Altas venstre side. Det er jo to ganske like klubber som sådan. Ja, ikke ulikt hverandre i hvert fall. Nei, da, det er det ikke, men det er klart at Alta IF har et større rekruttering, så altså har vi skal bare ta med kornen, og så blir det slått på baksida, og så kommer keeperen og slår den utover. Vi skal ta med at Nordby har ballen. Nordby kan slå den inn, og så blir han hindret litt, og så får han tak i ballen igjen. Og så blir han felt, og det skal være straffer. Han får ikke straffer. Han får ikke straffer der, Rune. Hva du sier til det? Det er igjen, det er helt i grenseland, men han er ikke så han har liksom ikke full ballkontroll, føler jeg, så det er nok det dommeren ser at. Men samtidig er jo ikke Nordby er jo ikke akkurat den mann som ofte filmer seg til. Neida, så, og det, men det trenger ikke å være enten eller det.
Ska se Norby om han får tak i den där. Alta får tak i, kan komma, men Svein Ove Thomas når inte fram. I så fall vill han ha seger på den här sidan på höjre och kunna spilt igenom. Men okej. Okay. Man har två nästan situationer då så när det kommer, det kan fort komma en straffe nu så att det är någon sån tvivelsamma situation att det. Magnus Nikolaisen som vill ha straffe tidigt i kampen och nu var alltså Norby. Så jag ser lite unöjaktig mot Magnus Nikolaisen. Nikolaisen tydligt missförnöjd med att han inte får tak i den ballen där. Ballovar tillkallar sig Norby och spelar nummer 24. Sajan och ger besked om att vi roer gemyttan. Ja, jag tror inte Martin var så fyrt så jag vet inte helt. Har aldrig sett Martin fyrt. Nej, inte. Svein Ove Thomassen mot Nome. Nome mot så går det upp i luften där och så är det Sega som kommer igen. Får vi upp någon fler spelare föran mål? Ikke enda, men alltid får kast på höjde med 16 meter till Nybergsund. Små tendenser, men ikke liksom ikke noe sånn det her skikkelig de siste minutterne, men vi har hatt to store sjanser. Begge har midtstoppet Mats Frede Hansen hadde spill nummer 4 på Alta IF. Han har hatt to kjempesjanser. Ja, da det kommet etter dødballet, så er det litt sånn nesten nå i spillet. Skal vi se om, ja, det er en som har fått seg slått lufta ut av seg på Nybergsund. Han ligger nede. Flere spillere som er der borte, og skal vi se, det er altså spiller nummer 17, Ole Kristian Nygård heter han. Jeg lurer på om ikke han og han der Semming Nygård, om kanskje de er brødre. Kanskje. Jeg tror det. Vi sier det. Brødre Nygård. Alt har fått innkast på høyde med 16 til Nybergsund. Det er Martin Norby som står og skal ta det. Han kaster inn i feltet til Svein Ove Thomassen. Svein Ove Thomassen får tak i den igjen. Skal vi se hva Nome gjør. Nome finter seg innover. Slår over motsatt mot Jørgen Rikardsen. Alt det harde spiller da inn i boksen. Og så kommer de der. Så er det Christian Reginiussen som skyter. Og Reginiussen skyter. Men keeper går fint med å holde den. Peter Rosendal. Brukbar mulighet igjen. Christian har jo et godt skudd med begge ben. Så det... Den treffer ikke... Helt ordentlig den her gangen. Skyt med venstre den her gangen her. Det er ikke drømmeposisjon. Det er drømmeposisjon, men ikke drømmeskudd. Så kommer Nybergsund over på alt av sin høyre side. Fint tempa ned. Skal vi se om de får slått inn i feltet. Nummer 13 slår inn over Said. Blir avklart utover, men Nybergsund er på alerten fortsatt. Får tak i ballen igjen. Spilles inn over i feltet. Og så prøver de, men ja... Mats Frede Hansen står som en bauta baki der, får avklart. Vi ser at Nybergsund er opps, den går ikke opp med for mye folk. Den står igjen med fire mot to bak, og er nok veldig opps på, spesielt de tre frontspillerne til Alta med Magnus Hege og Svein Ove. Kristian Reginiussen har ballen over på høyre siden mot Svein Ove Thomassen. Svein Ove, hva gjør du? Slår fint inn i mellomrom der, men ja, Nome får tak i den. Så slås det en fin passning til unge Norby, eller gamle Norby, og Alta får kål. Jeg synes nok at Alta har det lille hakket med i forhold til sjanser. Det er et fin kombinasjon og fint angrep der, hvor han får holdt i ballen og Martin får kommet bakfra. Det er nære på at han kommer fri. Vi har altså spilt i 24 minutter. Det står 0-0 i Finnmarkshallen. Håvard Nome skal ta corner fra høyre. Nome kan slå den utover skudd. Det gjør han der. Flott corner. Og så settes det. Og noen ganger er det Mats Frede Hansen. Hvor mange sjanser trenger Mats Frede Hansen for å score et mål? Det her var hans tredje og de tre største sjansene i kampen. Ja, han kommer fri. Det ser ut som de har... De har et problem de ikke finner ut av. For Mats Frede kommer fri hver gang. Mats Frede Hansen som har spilt stopper som jeg vet hele sitt liv, derfor så hedde han over, eller rett på keeper hver gang. Uten til forkleinelse, han får sjansen, og det må jo være viktig. Ja, han kommer fint opp og har jo veldig fin timing, så det... Bala slår tilbake, slår, men går inn til Altas keeper, og så blir han Nikolaisen, Altas spiss, blir løpt opp i ryggen. Og så er ikke barn i ro. Och Alta måste ha frisparket på nytt. Det är Håvard Nome som är lite tidig på alerten där. Kan du konklusion efter 25 minuter?
konklusjonen er at Alta virker egentlig trygg og god. Det ser ut som de har forberedt seg godt og brukt ferien bra. Og virker, ja, som jeg sier, trygg og bra og har det meste å spille og har de største sjansene. Men Nybergsund er ikke helt UFN, så de skal fortsette å være konsentrert i det defensive, så kommer de til å få flere sjanser. Og hvis det her kampbildet fortsetter, så kommer Alta IF til å skåre mål. Det har vi sett. Den er veldig lik mange kamper vi har sett tidligere i sesongen, hvor det er jevne kamper. Alta styrer, får slitt ut motstanderne, så har de noen spillere på topp som er en helt annen klasse. Og der får de en muligheten! Nikolaisen skyter og utover i feltet, men det blir corner denne gangen. Det er Sega som kommer 45 grader ut. Nikolaisen, han treffer ikke helt ordentlig på det legget der, 45 utover, men det blir corner. Ja. Igjen, fine kombinasjoner, fine bevegelser. Litt lite bevegelse og trøkk i boks. Sega blir litt alene. Og er litt sånn utydelig, han bare venter på å få ballen spilt til seg. Skal vi se om Mats Fredrik Hansen kommer nok en gang. Der kommer corneren inn, og så blir det headet utover. Og så er det Nybergsund som står og tar imot, og så er det Nome som, ja, og han offrer seg, ikke Nome, unnskyld, Balto som offrer seg for at ikke Nybergsund skal få kontre. Ja, han offrer seg og gjør en god jobb og skal etter mitt syn et soleklart frispark. Han er jo helt klart først på banen, og Nybergsund-spilleren bare springer inn igjen. Ja. Så ser vi også det at Nybergsund er veldig, veldig redd Magnus Nikolaisen. De header den bare utover. Saim som header den bare rett til innkast, så lenge Magnus Nikolaisen er i nærheten. Han er toppskårer i avdelingen. Kommer Christian Reginiussen inn i feltet, demper den på brøstet. Nordby slår innover i feltet, og så går Alta spillerne på hverandre. Svein Ove Thomassen får Magnus Nikolaisen sin fot i magen. Og så kan, ja, Alta kommer tilbake igjen. Vi så de står litt i kø der inne, Alta-spillere. Ja, de står litt i kø, men det, til nå, i de her situasjonene, så er det akkurat det du sier, de står litt i kø. De blir stående litt i boks, og da blir de litt lett å ta ut. Så med litt bedre bevegelse når man kommer rundt, og at man oppsøker ulike rom, så tror jeg at man skal komme ganske greit til åpne sjanser. Der kommer innlegg i boksen, og så kan han hede, og det hedes over for eget mål. Det er Nybergsund-spiller som opp på hede, den bare stusser den videre. Nok en corner for Alta. Nå synes jeg Alta kjører ganske betraktelig på Nybergsund. Ja, det er en godt slått frispark fra Håvard der, som skal lite til for at den bare stusses videre og daler inne i lengste hjørne. Og nå så er det at Mats Frede Hansen og Sega står og prater med hverandre inne i corner-situasjonen der. Nå kommer Nome sin corner, den kommer inn der, og så går keeperen ut, og så bokser han den. Og så kommer Svein Ove Thomassen som slår den tilbake til Balto. Balto til Nordby. Og så kan Balto bare slå den oppover på banen. Det gjør han der. Sega er ikke i situasjonen der. Og der kommer det til å bli nok en corner for Alta. Det er Traore som bare header den ut. Og Alta presser voldsomt på for en scoring. Ja da, nå var Andreas Markussen helt ledig, sånn at Nybergsund velger å ha noen som står i zona. Det fører til at de har ikke markering på alle spillene. Så noen kommer fri nå, uansett. Du har alt Andreas Markussen der oppe. De har Nordby der, Mats Frede Hansen, Christian Reginiussen, Sega. Der kommer den inn i feltet, går den over keeperen, og den går over alle til utspill fra keeperen til Nybergsund. Og det er bare viktig at Alta er nøye på de der når de blir slått. At Håvard er nøye når han slår de der, for nå er det sånn at de plages med å følge også, så det er kjempemuligheter på hver dødball. Nybergsund har fått kast, Nygård kastet til Bala. Bala slår den i hodet til Nome, Svein Ove Thomassen går i duell, men Nybergsund vinner duell. Der kommer Traore inn på Alta sin banehalvdel. Nybergsund spiller seg igjen. Det er Balto som ikke følger i første omgang der. Slås det inn i feltet. Og så kan Nordby hede den utover, det gjør han. Og så hedes det ut på nytt igjen. Og så kommer det en avslutning, og den går i hodet på Mats Frede Hansen. Og da skal ballen stoppes. Mats Frede Hansen som har stått over i hvert fall én kamp, kanskje to kamper, på grunn av at han har fått den i hodet før og fått hjernerystelse.
Ja, han fikk en smell der. Jeg vet ikke om det var så ille med hodet, men det var veldig mørbanket etter den han fikk i den cupkampen der. Så det er klart, nå er det er tynt med alternativer i bakre fire nå, som vi var inne på tidligere, med at de er ute, de som er... Men de kan selvfølgelig rokere, sånn at de har jo spillere som kan gå og spille midtstopper. Blant annet Christian Reginiusen kan jo spille midtstopper, ja, da, og sette inn andre offensivt. Da. Ja. Vi får se hvordan de velger å gjøre det best. Mats Frede Hansen må ikke ut. Han må nok ut av banen akkurat et litt lite øyeblikk, men han skal i hvert fall inn på banen og spille videre igjen. Så jo, det eneste sånn utpreget forsvarsspilleren her, det er jo Øyvind Veseth Olsen som er helt ny, så det kan jo være at han er et alternativ. Ellers så ser jeg at Dan-Andreas Balto har fått seg noen smeller i løpet av kampen her, og går og har gått og halta i stund, så vi får håpe han også springer det av seg. Vi ser her at, nå vet jeg ikke hvem som er fysioterapeut denne gangen her. Vi skal se om vi finner det ut. Runa Nesje står det der som er fysioterapeut. Alta IF kommer til å spille ballen opp på Nybergsund sin banehalvdel. Det gjør Mats Frede Hansen der. Du får applaus for det. Det er ganske stille på tribunen i Finnmarkshallen i dag. Alta IF har hatt de største sjansene, de har fått litt applaus, men det tar nok ikke av før eventuelt en scoring kommer. Traore slår den over mot venstre, mot Demba, og så stusses det, og så heddes det pent inn fra Nordby, som har spilt, jeg vet ikke hvor mange kamper han har spilt i Adeccoligaen, men jeg er overbevist om at det er over 100. Det er det nok 100% sikkert. Ja. Hvor mange har du? I Adeccoligaen? Ja. Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke så veldig mange i Adeccoligaen. Hvor mange har du i Tippeligaen? Nei, jeg vet ikke. Du har nå i hvert fall både Adeccoliga og Tippeliga erfaring. Ja, det har jeg. Ja. Svein Ove Thomassen slår til Sega. Sega slår til Christian Reginiusen. Inn på deres banehalvdel. Christian, der er mye spillere rundt Christian nå. Til Balto. Balto til Nome. Nome til Thomassen. Thomassen til Sega, men Sega får ikke tak i den. Og Svein Ove Thomassen vinner på nytt igjen. Så kan du slå en fin passning ut til Nordby. Nordby er på høyre sida. Alt har Sega bare inne i midten, men Traore header den utover. Traore er en bra hodespiller, så ja, han er stor. Prøver å søke unna han. Mats Frede Hansen går i duell med Bala der. Og Mats Frede Hansen må, skal vi se om det er han som må komme til der. Og Svein Ove som kaster bort ballen. Svein Ove Thomassen, skal han få seg et gult kort nå? I så fall så vil det være veldig dumt gjort av Svein Ove, og det gjør han. Og da er jeg usikker på om han må stå over neste kamp. Jeg synes han har, ja, jeg skal ikke si det helt sikkert. Nei, jeg vet ikke heller, men det er klart at, som vi pratet med Rune her, Repvik tidligere på en av de kampene, så får man opplevelse at man får litt lettere kort i andre divisjon enn i Adecco. Og man har alltid iallfall dratt på seg mye kort, og har en del spillere som har stått over med karantene tidligere. Så nå mister man Christian. Og det er klart at det å dra på seg sånne kort som det her, det vil være veldig, kan bli veldig kostbart utover høsten. Så er Ove Thomassen som fikk gult i sted. Han har ballen nå til Balto. Balto prøver å slå en overstreksfinte til Sega, men han får innkast. Vi er 10 meter inn på Alta sin banehalvdel på deres venstre side. Akkurat nå så skjer ikke det så fryktelig mye i Finnmarkshallen, annet enn at vi har spilt i 34 minutter der. Det står 0-0. Opprykksrival nummer 1, Raufoss, har akkurat vunnet sin kamp i dag. De vant 3-2 over Valdres. Og så har Bull og Porsgrenland spilt 1-1 i Bossekopp i dag. Alt har fått innkast på høyde med Nybergsund sin 16 meter. Kastes i Svein Ove Thomassen. Svein Ove Thomassen blir flikket gjennom, men får offside mot seg helt ut på siden. Det er linjedommeren som står rett ved siden av, som bør ha linja klart foran seg og får offside. Det er et greit forsøk igjen. Jeg ser i dag igjen så er det mye som skjer på Altas høyre side. Det og kommer ofte til her. Der stresser Alta litt. Vi ser det at Sega, han står i offside.
når Magnus Nikolaisen slår den på første touch igjen. Kanskje bør Magnus roe ned et sekund? Jeg vet ikke. Ja, jeg vet ikke. Det var vanskelig å se om han var offside, for den sprang forbi hverandre akkurat. Nybergsund har ballen. Inn på Alta sin banehalvdel. Der skal Nybergsund, man ser litt grann opp. Mats Frede Hansen har den til Nome. Nome slår en fin passning oppover mot Sein-Ove Thomassen. Sein-Ove Thomassen er litt grann forsiktig i duellspillet, for han har gul kort. Men denne gangen taper han mot Santa Cruz. Diego Santa Cruz. Alta får innkast. Der kommer Magnus Nikolaisen. Skyt! Og en kjemperedning av keeper. Og det blir corner for Alta. Det var kampens desidert største sjanse. Keeper når akkurat han får fingertuppene på den og fister den til corner. Ja, Magnus er på høgget, ser vi hele tiden. Han ønsker å komme i skåringsposisjon og komme til situasjoner. Og det er jo nære på. Det er en god reaksjonsredning av keeper der. Rosendal som er redd. Nå, det er Håvard Nome som skal slå corner igjen. Jeg vet ikke, Alta har nærmere 10 corner da. Der kommer den inn i feltet. På bakerste stolpe. Sega går opp på headet. Og han header den i en Nybergsund-spiller. Og ballen blir slått tilbake. Svein-Ove Thomassen mot Sega og Nordby. Sega slår en par finta. Fint over mot høyre til Håvard Nome. Du slår en fin passning inn i feltet. Det gjør du der. Og så blir du felt nok en gang. Får ikke straffen denne gangen. Det er en ren duell, mener dommer. Og det er helt sikkert riktig når han sier det sånn. Nå spiller Alta klikk-klakk-fotball. Rundt fotene på spillerne til Nybergsund. Og så blir han felt, og så får Alta fra ca. 20 meter skrått over mot høyre. Så er det Alta som får frispark. Da gikk det fort i svingene. Ja, det er fine kombinasjoner. Det går unna. Da henger ikke Nybergsund helt med. Vi skal se nå. Det er Nome som skal slå den. Alta plasserer mye folk inn i feltet. Reginiusen er der. Frede Hansen er der. Sega er der. Nikolaisen er der. Nordby er der. Markusen er der. Og Svein-Ove Thomassen står på 25 meter. Muren står for nært. En godt slått frispark. Der kommer den inn i feltet mot Nordby. Men den går litt for langt. Ja, det er litt for langt bak, altså. Det er gode bevegelser i denne situasjonen. Skal vi se om det blir et gult kort på en Nybergsund-spiller der borte som er alt for sent inn i duellen. Men det blir ikke noe gult kort. Jo da, det skal bli gult kort der. Det er spiller nummer 19 som får det gule kortet. Det er Semming Nygaard som får det. Han har skåret en del mål for Nybergsund i år. Nå fikk han et gult kort i Finnmarkshallen for å ha taklet Svein-Ove Thomas. Så hvis Svein-Ove skal slå Håvard bytte litt. Ja. Håvard hadde mange dødballmuligheter, ikke alt har vært like bra, men nå kommer det. Første stolpe, og så heddes det til corner. Det er nok en gang høyrebacken, nummer 6, Unkuri, Mathias Unkuri, som hedder den til Alta corner. Jeg tror ikke jeg noen gang har sett i 2013 så mange corner i en kamp. Nei, det er sjeldent. Skal vi se hva han kommer til her. Nome slår inn i feltet der, den går forbi alle sammen. Men Nordby får tak i ballen, og så heter han den videre til Markusen, men den går til kast for Nybergsund. Midt på deres egen banehalvdel, ute på venstre side. Alt har jo kommet til en del, til noen gode muligheter på de her dødballene, men litt for få, for Nybergsund er ikke god i markeringen siden. De slipper opp, men det har blitt for upresist litt for ofte. Skal vi se om Nybergsund får dem opp i angrep. Så får de brøstet den ned. Alta bare avklarer inn på Nybergsund sin banehalvdel. Så slår den tilbake, og det går helt inn til Alta keeper. Alta setter i gang kort. Vi venter litt på litt sånne magiske ting fra Svein-Ove Thomassen. Er den magisk? Ja, den er kanskje magisk, men det er litt for dårlig medtak der av Magnus Nikolaisen. Og ellers hadde han vært blott alene med keeper. Ja da. Svein-Ove, jeg synes han har ikke vært så synlig kanskje som han har vært vant til å se han i enkelte kamper, men han viser ting innimellom, sånn som er i tilpasninger der, som er helt av ypperste klasse, og som er et sånn øyeblikk fra han som har vært inne på tidligere, kan avgjøre kampen, og har gjort det mange ganger i år for alt det gjør. Blant annet så vi jo det mot Haugesund i
Norges Cupen fra Haugesund stadion, at han slo en sånn ball som gjorde at Magnus Nikolaisen skåret på en nettopp likadan sjanse. Ja. Nybergsund har ballkontroll på egen banehalvdel, og vi har spilt 40 minutter. Det står 0-0. Mats Frede Hansen går opp fint rent i lufta og vinner duell. Slår dem opp imot bakrom, men ja, der Mats Frede Hansen litt unøyaktig. Og så det Kristian Reginiussen i duell, og så kan Nybergsund skape seg en målsjanse her hvis de presis på innlegget. Der kommer innlegget inn i boksen, og så de to mann der, men Nordby går opp i lufta og header den videre til Magnus Nikolaisen. Alta kan komme på en overgang. Sega. Hva gjør Sega? Slår der. Ikke, og der Svein Ove Thomasen alene igjen. Hva gjør du, Svein Ove? Skyt! Like til sides for mål. En kanonsjanse som han skyter like til sides for mål. Jeg synes han kanskje veldig feil hjørne der. Ja, jeg synes det er så trangt i det hjørnet der. Ja, det var veldig trangt. Han er rolig. Han kunne bare lagt han over på venstrefoten, som han er veldig god på. Bare trille han i langhjørnet. Så jeg ventet på han skulle gjøre det. Så lurer jeg på om ikke Balto også kommer på venstresiden, rennende i 100 km fart. Vi skal ta og se på en skjerm vi har her når vi får den muligheten foran oss, mens keeperen gjør seg klar. Det er i hvert fall en kjempesjanse. Ja. Det var ikke offside, det var for sent å stoppe. Svein Ove Thomasen, skal vi se om du får en god passning denne gangen også. En kort passning til Magnus Nikolaisen, til Kristian Reginiussen som bare finter den vekk der. Sega, får du ballkontroll? Nei, det gjør du ikke. Det er Bala som gjør det. Sega. Fin passning over til høyre til Svein Ove Thomasen. Innenfor han, ja, det blir til sides for mål. Det er et lite hold i det hjørnet vi ser på en lokal reprise her. Vi har på en dataskjerm. Svein Ove Thomasen kommer, hjørnet nesten lukket igjen, men et bittelite hold. Han treffer ikke i det lille holdet der, og den går i nettveggen. Så ser jeg at Mikko Måsø har vært og sprunget litt på siden der borte for å være litt sånn småklar hvis det skulle skje noe. Han har jo fått noen kamper både i fjor i Adeccoligaen og i år som innbytter. Ja da, så har vi jo vært inne på Balto har fått seg noen smeller og halter litt, så det kan jo være at det er noe der. Men Mikko Måsø, han setter seg foreløpig ned. Det er bare et par minutter pause, så han vil vel avvente. Skal vi se om det kommer en avslutning. Det gjør det der. Og en god avslutning og en god redning fra Lukas Jaroszynski. Det første kornen til Nybergsund i denne matchen. Alt har hatt, jeg har ikke telt, jeg har ikke skrevet det opp, men jeg slår ikke av mellom 10 og 15 korner. Ja, det har de hatt, men det er... Ser at de prøver seg. Når de får sjansen fra 25 meter inn, så prøver de seg på skudd ofte i Nybergsund. Det får de en treff der, så ligger han plutselig. Skal vi se om de er mer effektive på dødball enn Alta. Der kommer den inn i feltet. Lukas Jaroszynski går opp, og så heddes det over og til sides for mål. Og Lukas, han bommer rett og slett i den duellen der. Det er mye folk, og så går han og prøver å slå, så bommer han på ballen, og så stusser den via en lugg, og den går altså til utspill fra Alta keeper. Ja, han har stått arbeidsledig nå lenge, og så skal han gjøre han i god redning, og så skal han ut og plukker den der lett, men den er for lav, han bommer rett og slett, han når ikke ut. Og da, det er en skummel situasjon, den kan liksom godt spette rett i målet. Vi har et lite minutt igjen til første omgang skal være over, pluss eventuelt tillegg. Vi skal se om det kommer noen sjanser i slutten av denne omgangen her. Nybergsund header utover. Mutters alene på midtbanen er spillnummer 16. Unge Brenden, og Alta får frispark. Til Svein Ove Thomasen. Svein Ove Thomasen kan legge den i bakrom mot Sega. Sega han gjør, og så skyter han. Og Sega skyter i mål! Sega skyter i mål! Det er 40 sekunder igjen til første omgang over. Sega får det akkurat den passningen. Var det Svein Ove Thomasen som slo den? Ja, det var det. Vi har jo pratet om det nå. Og da kom akkurat den. Og det jeg har sagt det mange ganger i året. Det er klart at alt har gjort mye bra. De har et bra lag, de har et trenerteam som jobber godt og vært bra. Men de har matchvinnere. De har en matchvinner i mål, og de har tre matchvinnere fremme i Magnus, Svein Ove og Sega. Og vi ser det igjen. Det er jevnt. Alt å trykke på.
Og så er det boksåpneren Thomasen som bare med en fantastisk passning og Seger banker med volley, på volley rett I mål. Og det er helt strålende. Det var altså, vi har ventet på et eller annet. Alt har hatt så mange bra sjanser I denne kampen. Vi har ventet på et eller annet med at det skulle komme 40 sekunder før omgangen var over. Det er selvfølgelig ikke å forvente det da, men det kom. Men Nybergsund har selvfølgelig god tro på det her. De vi på overtid nå. Kommer på venstre sida. Slås det inn I feltet der, og så blir det... Ja, der skårer de, men det faktisk en hands på Bala. Ja, og så et omvendt livtak der inne. Og Bala skyter opp under tverliggen, men allerede da så det ingen som reagerer på at det blir avblåst. Nei da, alle så at det var hands. Det klart at den tøffe Nybergsund, de ser når man møter topplag, så det og jo lenger man klarer å holde nullen, jo større, mer tru får man. Og å gå til pause med 0-0 her hadde vært gull for dem. Da det litt tøff, og samtidig så det for alltid godt å få den etter man har hatt en del sjanser. At man kan få det målet før pause, som gjør at man kan senke skuldrene enda litt. Håvard Nome kommer oppover på høyre sida, og så blir han taklet I Herland. Det spill nummer 11 som gjør det, og han har gjort det en del ganger akkurat det der. Han takler litt bakfra, men ikke stygt denne gangen her, for han går ikke sånn skikkelig til. Han bare markerer den. Ja, da, han sklir nok for å prøve å ta ballen, så det ikke noe. Ingenting stygt. Skal vi se Nome. Om du, ja, den står litt for nært der, men Nome kan slå en fin passning. Skal vi få en 2-0 rett før man går I garderoben. Der kommer den inn I feltet. Fint slag. Og så blir det, ja, det blir rett på keeper. Mats Rede Hansen noen ganger sist på den der, men den går inn til keeper. Så kan Alta bare roe ned. Og det gjør Balto. Ikke gå etter den, Christian. Da det offside. Og det blir offside, og Christian Reginiussen og Sega offside begge to. Og, ja. Ja da, men den situasjonen, det faktisk ikke så dumt, for den situasjonen hvor man uorganisert, at Christian går etter den, gjør at dommeren blåser, får man organisert seg, så kommer man på. Det er taktisk lurt av Christian. Taktisk godt av Christian Reginiussen. Selv om jeg mener at Balto bare kunne hedda den bakke til egen keeper. Så. Ja da, men han litt I tvil, så det bedre at han banker den frem. Blir det hedda opp I lufta. Der det pause. Alta leder 1-0. Skåring I det 45. Spilleminutt like for pause. Han heter Sega, og vi skal bare ta oppsummer helt kort før vi tar en pause her. Rune Berger, det fortjent ledelse. Ja, det fullt fortjent ledelse. Alta hadde klart fleste sjansene. De har hatt ballen, de har hatt det meste av spillet. Nybergsund litt sånn små tendenser innimellom, men har ikke mye å komme med. Det har vært... tidvis bra, vil jeg si, fra Alta. De ser ut til at de er der de var før ferien og fortsetter med det. Jeg synes det mange som melder seg på offensivt I forhold til at de har ballen mye, men også defensivt. Jeg synes Håvard og Christian sentralt gjør en kjempejobb defensivt. Det ikke store rom, aggressivt, som gjør at Nybergsund kommer ikke I gang med å spille. Da får de fine brudd, og da er man farlig. Ser vi når lagene går til garderoben at Mats Frede Hansen går som fysioterapeut Rune Nesje. Og hva de prater om, det skulle jeg gjerne likt å vise. Men jeg håper hvertfall at han ikke har ondt I hodet som han ble. Vi fikk jo en skade her midtveis. Han fikk seg en ball I hodet der på avslutning, så vi får håpe at både han og Balto kommer seg I pausen, at de er klare til andre omgang. Vi kommer tilbake når andre omgang starter. Vi tar en pause I Finnmarkshallen.
Pausen gjelder fortsatt i Finnmarkshallen. Alta leder 1-0. Mats Frede Hansen, jeg sa når du ble skadet at jeg håper ikke at det er så alvorlig at du må ut, men her står du sammen med meg. Du må skifte. Ja. Hva som skjedde? Nei, jeg skal ut og blokkere, så får han i bakhøy. Og det har du gjort før i år? Ja, ja. Det var lett. Det er vel tredje gangen. Er du redd for at det her skal få varige men? For jeg vet at folk som hadde tidligere fått hjernerystelse og vært begynt å bli plaget med hodet, er du redd for det? Nei, jeg ikke det, men jeg vet at jeg hadde som før, og når jeg får ballen bak i hodet, så får jeg skygga rundt øynene, så jeg ser ikke ballen så godt. Nei. Dere leder 1-0 første omgangen. Du har de tre største sjansene før. Tre sjanser på rappen, ja. Mats, hva du sier? Nei, jeg burde i hvert fall sette to av de der. Den med foten der, den satset bare på å skulle komme, og så kom den. Men det som keeperen redde, og den som treffet meg i kinnet, den burde jeg absolutt sette. Så store sjanser har du vært knapt nok hatt uten å score tidligere. Nei. Men jeg har sagt at du er midtstopper, så det er ikke farlig. Det går helt fint. Kristian Reginiussen tar din plass, er det det som er? Ja. Ja. Ok, Mats, du er klar til neste gang. Neste gang. Ja. Yes. Takk skal du ha. Vi gjør klar til andre omgang her i Finnmarkshallen. Vi vet altså det at Mats Frede Hansen har måttet forlate stadion til fordel for Kristian Reginiussen som er gått ned som midtstopper. Men så er Mikko Måse kommet inn, og jeg tipper at Mikko Måse han tar venstre kanten her. Ja, da Mikko kommer inn på venstre kant, og Dag Andreas Balto blir flyttet inn sentralt, som jo er en kjent posisjon for han. Så det skal gå greit. Kristian som stopper har vel ikke vært så ofte før, men det skal nok han også håndtere greit, så da får han avslutte sin Alta-karriere for denne gang som stopper. Mm. Vi har fått en melding fra Nybergsund Trysil. Her står det følgende. Vi snakket jo i stedet om Semmingen, Ole Kristian Nygaard kunne være brødre. Ja, har vi fått beskjed om fra Nybergsund. Fra onkel Bjørn! Han er onkelen deres, og han har også, de har en kar til. Han heter Anders Nygaard. Han sitter på benken. Det er jo veldig, veldig unge gutter, de her. De er jo knappe, ja, to under 20 og en like og et par av 20. Så det er jo unge gutter som de får mye glede av Nybergsund i fremtiden her. Det er sikkert. Så onkel Bjørn, vi takker deg for opplysningen. Så fikk vi vite i pausen at Kristian i sin Alta IF-karriere har ett mål mindre enn Mats. Ja, altså de har spilt 200 og noen kamper. På 240-50 kamper så har Kristian, han har skåret 13 eller 14 mål, og broren har skåret 1. Og nå måtte han gå ned som midtstopper, så han skulle, liksom, han skulle ordne det i andre omgang, hadde han sagt. Ja, han har altså... Ja, Kristian har altså ett mål mindre i sin A-lagskarriere i Alta IF enn Mats. Ja. Og det skal han fikse nå. Men så får vi se, da måtte han være som et stopper. Så vet. Ja, vi får se. Andre omgang er i gang. Alta leder 1-0. Nybergsund starter, og Kristian Reginiussen får seg en i skuldra og en i hodet. Og vi håper at ikke det der er noe alvorlig. Han tar seg i hvert fall kraftig til hodet, Kristian Reginiussen, i duell med en Nybergsund-spiller. Kristian, han går opp i duell igjen. Denne gangen taper han den, men Håvard Nome får tak i ballen. Duellen det mot spiller nummer 5. Jeg ser at Jonas Rasmussen, spiller nummer 5, han har kommet inn som spiss på det her Nybergsund-laget. Ja, da de har satt inn Rasmussen der som en stor, sterk spiller, ser det ut som litt andre kvaliteter enn de hadde fra før. Han spilte også mot Bull, og han vant veldig mye i lufta. Han er ikke noen kjapp spiller, men han er en sånn her ballvinner i lufta som kan hedde ned til andre. Ja. Så det må han se litt opp for det er klart at nå har de en stor sterk og en liten kvikk der, og det kan fort skape litt trøbbel i de der to i lag, tror jeg, hvis de får sjansen. Inn i feltet til Magnus Nikolaisen. Nikolaisen skyter, og han skyter like til sides for mål. Stor, fin sjanse. Han mener han skal ha en corner, at den er borte i en fot, men det er den ikke, og den går utover dørlinja til utspill fra keeper. Ja, en ok sjanse i strålende passning fra Svinove på volley rett på foten til Magnus. Hvem som har gått ut for Nybergsund, det har ikke vi fått noe beskjed om. Vi står litt sånn til at vi hører ikke alt sammen hva speaker sier her. Så vi får bare si at ok, det er kommet inn en spiller med nummer 5, Jonas Rasmussen. Ja, hvis jeg ser rett så er vel han her Brenden borte. På midtbanen, ja. Ok. Sentralt, ja. Alta kommer på venstre sida. Der er Mikko Måse som er kommet inn for Mats Frede Hansen. Slår inn i feltet. Håvard Nome, hva gjør du? Håvard Nome, skyt! Han skyter over fra godt hold. En kanonsjanse her når vi har spilt snart 2 minutter av andre omgang. Alta leder 1-0, men der burde det stå 2-0.
Ja, det är en fin passning från Mikko. Ett gott mottag från Håvard som bara ska sätta han i längst och så blir han liggande sitt bak på och sätta han över. Det är klart att det ska vara mål. Och det hade varit en kämpestart på andra gången. Utspel i alla fall från Nybergsund sin målvakt. In på Alta sin banaldel. Där går Balto upp i luften med nämnte Jonas Rasmussen. Och ja, Balto driver gott här på mitten till Mikko Måse. Mikko Måse kan ta med sig, går inover på banan. Slår den fint till Svein-Ove Thomassen. Svein-Ove Thomassen slår en läcker passning gärna till Magnus Nikolajsson. Skjuter han, skjuter också över från gott håll och får corner. Den är via en Nybergsundspelare till corner. Det var en som hade tält som hade kommit cirka 10 minuter ut i kampen. Han hade tält 9 corner till Alta från hon har kommit. Och för det hade också Alta någon. Så Alta hade mellan 10 och 15 corner mot Nybergsund sin ene i första omgång. Well. Det betyder liksom stor dominans. Ja, det är lite som bilder på kursen första gången var. Alta har fått corner. Håvard Nome in i fältet. Där på bakstolpen. Och där fistes det över. Christian Reginiussen kommer till att släppa den till ny corner. Christian som spelar mittstopper alltså nu. Han tar den fort till Norby. Norby, vad gör du? Slår den tillbaka till Christian. Christian svinger den in där. Och så heddes det utöver. Håvard Nome kommer till och när han får skärma den till inkast. Istället för så blir det Balto som slår den tillbaka helt till Lukas Jaroczynski. Igen så var det Svein-Ove som involverat med passning till Magnus som kom till fin avslutning för en corner. Så. Balto som slår den ut mot Sega. Går och heddes utöver och Alta får inkast på höjre sida. Det är Norby som ska ta det. Norby som är höjdeback. Slår den, kastar den i bakgrund mot Nikolajsen. Nikolajsen blir fält och får frispark lik ut för 16 meter helt nere vid dödlinja. Och ja, de snubblar lite i foten där, men det är i alla fall ett frispark. Ja. Nikolajsen som hade en strålande chans i första omgång. Ja, alltså han hade ett par åker i andra. Det, han startade där han var i första gången. Han lyckades inte med allt, men han är väldigt på hugget Magnus. Jag är involverad och önskar att komma till situationen. Det, med den farten och den trycken som han har så är det vanskeligt att förhålla sig till för motståndare. En Alta-spelare bör väl gå 45 grader ut där och kan skjuta. Ska vi se om... Kanske det kommer. Där Svein-Ove Thomassen kan skjuta och så skjuter han. Där! Han skjuter i mål! Svein-Ove Thomassen! Efterlyser en man i 45 grader ut och där stoppar Svein-Ove, vi ser han starta och så klaskar han den i motsatt kryss. Det står 2-0, Rune Berget. Ja, det är ett strålande mål. Du efterlyste en 45, jag stod nog och väntade på. Den samlade sig så våldsamt över på den sidan så det regnade med att när de öppnade upp där så hade de ett träck som jag sett vi har brukt tidigare också, hvor enda kommer snikande bakifrån. Håvard lägger fint till Svein-Ove som bara limar i motsatt vinkel. Det är perfekt. Och så ser han går och gliser där ute. Han ser på banken och flirar. Och så till de som sitter i Trysil och ser på det här. Svein-Ove Thomassen, han är en excellent spelare som Tromsø önskar över. Men det ska väl falla många bomber här i Alta för han förlater hus, hjem och sin maskinkörerjobb och spela för Tromsø. Det ska mycket till. Det är större chanser, Rune Berger, för att du i en ålder av många och träd, nästan 40 år, går till Nybergsund. Nej, du går till Nybergsund och spela. Du som skårar mot Nybergsund! Ja. Jag tror det var att dra det lite långt. Man har nog varit på träning där, så det är en väldigt chans. Jo, men han fick sig en tur till Tromsø. Om man bor inte på Tromsø så kör man till femma till Tromsø snart. Nu ska vi se, där man får den möjligheten här från ja, cirka 30 meter. Kommer ett skudd från långt håll så skjutes det där och det skjutes gott till sidans för mål. Alta får 5-1 utspel. Men det var ju en gång en dramatisk kamp i Nybergsund. Alta borde vinna den i Adecco-ligan. Så var det en tränare, han heter Rune Berger, och så hade han problem med att ha folk nog och så gick han och satte sig själv in och så skårade du segersmålet. Ja, jag satte inte mig själv in. Det var Åsmund Björkan som tränare. Det var han som satt mig in. Åsmund Björkan som nu är assistenttränare i Bodø Glimt. Det var faktiskt min enaste Adecco-ligakamp för Alta IF. Är det det, ja? Ja. Ja, du var aldrig med på 90-talet heller. Du kom i, vad det var, 98. Ja. Så du spelade ju i andra division i många år, men så var du ju borta någon år. Du spelade ju både för Tromsø och Ålesund för du kom tillbaka hit igen. Ja. Där ser vi att Christian Reginiussen tar i luften mot nämnte Jonas Rasmussen.
Mikko Måsø har barn, og så gjør Mikko Måsø en fin jobb. Skjær innover, men så blir det litt for lenge, sånn som jeg frykter, at han skulle, det skulle bli litt for lenge. Ja, han blir litt lettere, Mikko. Blir tatt ut når ikke han klarer å sette fart på. Skal vi se om Sega klarer å... ja, de, en desperat jobb der av spiller nummer 17, Ole Christian Nygård, som berger unna, så at Sega ikke får gått mot mål. Sega, han har blitt bare bedre og bedre denne sesongen her. Begynte han å ha vært skadet et helt år, og så kommer han tilbake og blir bare bedre og bedre. Ja, han gjør det, og det... Som du er inne på, han var ute et helt år, og det... Han får jobbe seg stille og rolig, og tilbake igjen gjennom vinteren, og også spilt seg i slag nå etter hvert. Så jeg synes vi ser, spesielt i de her cupkampene og toppkampene, så da ser man virkelig hva som bor i han. Da er han ekstra på. Hadde han ikke blitt skadet da han var i Tromsø og Vålerenga og testet seg, så oppdaget de en korsbåndsskade som gjorde at han var ute et helt år. Ellers hadde han nok sannsynligvis vært i tippeligaen i dag. Det kan være. Da gjør Mikko Måsø en bra jobb. Ta med seg Nome. Nome, vi må spre oss litt utover banen her. Over til venstre til Rikardsen. Jørgen Rikardsen som kom rekende på en fjøl som spiller for Alta IF. Ja, han gjorde det. Han har vært med så lite forsvarsspillere og de prestasjonene han har hatt, så har det vært gull verdt akkurat den tilfeldigheten der. Andreas Markussen, kaptein på Alta, kom fra Narvik foran denne sesongen, og han var med på det nedrykksklubben Mjølner i fjor. Velte å forlate klubben som han har spilt for hele livet, og velte å komme til Alta. I lag med keeperen til Nybergsund, var han på nedrykkslaget til Mjølner. Ok, da kjenner de hverandre godt, han og Peter Rosendal. Mikko Måsø som får en omgang i dag. Han har slettet mye benken, og jeg ser når han har kommet inn liksom sånn 5-10 minutter før slutt tidligere. Det er veldig lett å få sånn innbytterpuls. Det blir stresset det han gjør. Nå har han litt mer muligheter å roe ned på. Ja, da, det er klart det. Og så skal man ofte vise mye på kort tid, og kanskje i del av kampen. Ja, her er strålende spill fra Alta. Ja, da, det er Nikolaisen og Svein Ove Thomasen som prøver å træ seg gjennom på en femøring. De klarer det nesten, men blir fanget opp og ballen går inn til keeper. Ja, det er sånn jeg skulle fullføre med Mikko, så han har kommet inn i litt. Ofte noen av de kampene har vært avgjort allerede, og han kommer inn og har lyst til å vise veldig mye på 5-10 minutter, hvor de andre egentlig har begynt å roe litt ned. Så det er ikke så enkel situasjon, men... Mikko er en voldsomt profesjonell ung spiller som jobber veldig hardt for å bli bedre, så vi får håpe at han tar steg også etter hvert. Ser at Alta mister ballen i et par enkle anledninger, og så sånn som i den der situasjonen, Sega og Sega får jo den tilbake nå. Ballen snurrer litt ekkelt, Sega kan slå over til høyre, Nikolaisen slår den inn i feltet igjen, og der kommer keeper ut og holder ballen. Der ser vi igjen, du kan si det her er jo Sega, vinner han fint tilbake igjen. Rikardsen er veldig på høyre. Mikko Måsø som denne gangen velger å slå en passning tilbake til Andreas Markussen. Alta er jo et helt nytt lag i forhold til fjoråret da du trente dem. Mistet jo nesten et helt første divisjonslag som rykket ned. Og så fikk noen til å fortsette, samt at noen nye kommer til. Og det blir et godt andre divisjonslag av det. Ja da, det er det. De har jo vært, det har jo vært helt fantastisk det de har prestert til nå. Det var vel ingen som hadde forventet at det skulle gå så bra. Så, de tre øverste divisjonene i Norge, så det er ingen lag som er i nærheten av å ha vunnet så mange kamper. De har 12 på rad, pluss at de hadde to cupkamper i tillegg før de tappte mot Haugesund 4-3 i cupen. Ja, tre cupkamper. Tre cupkamper på hadde de, ja. Så de har alt hadde egentlig vunnet, ja... Alt som de kunne vinne frem til de møtte Haugesund i Haugesund. Og der var de nært en cup-bomb. Ja, det har vært helt, helt fantastisk. Både prestasjonene og resultatene. Så det har vært veldig artig. Nybergsund har en mulighet. Kommer inn i feltet nå. Og så blir Andreas Markussen revet litt sånn til siden av Jonas Rasmussen. Men ballen kommer tilbake.
lite dämpad på bröstet, men där ser vi nu med vissa stor ro, massa erfaring, selv om han är ung och bara slår den tillbaka till Norrby. Norrby som har, var det 280 kamper? Ja, det var det de sa, 280 kamper idag. Idag, ja, kamp nummer 280 för Alta IF, Karasjokkutten. Och det må ju vara helt uppe i, det är väl helt lite topp, men helt uppe i toppen. Ja. Snakk om ett par man kanske som har med en av dem är Kjetil Kristensen, han mister Alta som har spelat för Alta i massa år sedan han var 16 år till han var gott upp i. Jag vet inte hur han slutade, men han har spelat i alla fall i en 14-15 år för A-laget i Alta. Så han har nog flest kamper. Så tror jag nog Norrby är nära där. Ja. Men det som är, vi ser lite i förhåll till de spelarna som har varit inne och spelat en del i år, så är det klart att spelare som Håvard, Christian, Dag Andreas, Tidis Mikko och Solberg som har varit bra när han har spelat i år. Det är klart att han fick lite som brutal men värdefull erfaring i ADK-ligan i fjol. Och det tror jag nog att han nytt väldigt gott av i år. Sen Ove Thomasen som är 10 meter offside för... Ja, så ser det som att Alta får ett frispark. Ser nog Thomas som var 10 meter offside i vart fall. Men nog om det, vi ska i alla fall, jag tror att kanske att vi måste korrigera. Jag tror att jag sa att Christian Reginiusen och Mats Reginiusen hade över 200 kamper, men det var 150 kanske. Ja, det var 150 där Christian hade i vart fall. Ja, och så har han en omgång på sig till att skåra ett mål så att han och Mats bron har skårat akkurat lika många. Ja. Mats som är i Ranheim nu. Nome, Mikko Måse, väljer också slå den innover på banen. Ja, till Dag Andreas Balto, ser han, kommer han till att fyra. Det gör han där, han fyrer via en Nybergsund-spiller. Och den går till sides och Nybergsund vinner ballen. Kan han komma på en möjlighet här? Men Alta jobbar gott hemover. Passerar 59 minuter, Alta leder alltså 2-0 efter scoring sent i första omgång och tidlig i andra omgång. Så skjutes det, och det skjutes i tvärligen, där är Alta heldig som släpper undan. Och så blir det avklart långt utöver, och där är Alta heldig. Ja, de har någon skytter som både är villiga och som har goda skudd, så den ska inte få för mycket plats runt 20 meter för att det blir farligt, ser vi där. Och det, jag släpp dem med skräcken. Sven-Ove Thomasen går uppover, in på deras banhalvdel. Norrby är till höjde, och så är Sega lite längre framme. Sega kan få den i foten där. Dämpar den fint med sig. Får du Norrby med där på höjre sida? Det gör du där. Norrby tar den med sig. Och så är han får den lite bak sig. Ja, fick han lite bak sig. Ja, och så man bara sopar den med sig. Och då går den över dörrlinja till utspel från Nybergsund. Keeper. Här ska det komma ett nytt byte på Nybergsund. Det spelar nummer 7, Rölsåsen, som ska komma in. Nej, Ole Jørgen Berg står det. Så står det Rølsåsen på ryggen. Kanske han har det som mellomnamn. Och så ska vi se vem som går ut här. Nygård, spel nummer 19 alltså. En Nygård. Ja, det är Nygård och han heter Semming Nygård. Han fick säkert mål mot Alta, men han fick sen mål mot Bull tidigare i den här säsongen. Nummer 7, Ole Jørgen Berg heter han som har kommit in nu. Varför på numret, men på ryggen stod det Rølsåsen. Det kan ju hända att det är en reklam. Nej, det är inte reklam, det är det. Nej. Kommer du Marcus upp över på höjre sida? Det är nämnt Berg som har boll. Fintar sig ut mot Måse. Måse hindrar att bollen går ja, det blir i alla fall corner för Nybergs. Det är spelare nummer 6 som ska ta det. Nkuri, Mattias Nkuri. Alta leder 2-0. Spel nummer 14 drar sig inover. Så skytes det i foten på Jørgen Rikardsen. Där kan Magnus Nikolajsen ta med seg banen in på banehalvdel. Och så kommer Sega helt motsatt. Sega, du har fri vei mot mål. Kommer du till att skåre nu, Sega? Skyt! Han skyter mellan benen på klippen. Det står 3-0 i Finnmarkshallen. Där ser alla som lurer på hvorfor Alta vinner alla kampene. Fordi att man har Sega. Man har Svein-Ove Thomasen. Man har Magnus Nikolajsen. Man har Christian Reginiusen. Man har Nome. Man har en god keeper. Det är ingen som slår det här laget sånn som de gör nu.
Nej, det som vi är inne på, det är ju akkurat de offensiva spelarna där. Så man har ett bra lag runt, men så har man igen, som vi har sagt många gånger, de matchvinnare, en matchvinnare i mål och de matchvinnarna framme där som är, har visst sig att vara ustoppelig på det här nivået. Vi ser Ola Brenden, han orkar gå och röjse sig heller. Han bara rister på hög och slår ut med nävan. Alta slår igång en kontring och så ser vi den passningen till Sega. Sega, han har hela banhalden där med som springer på. Han får en strålande passning, det är bara att springa där. Som vi ser, Ola Brenden, han sitter bara, nu noterar han bara, det står alltså 3-0 till Alta på det arka han har där. Och det är väl då Svinove till Sega. Sega. Och så är det Svinove på frispark och så är det Magnus till Sega. Ja. Så Christian Reginiusen blir hållt bak. Man ser lille Christian Reginiusen. Han har en svär man på sig. Han är 1,90 han där karen där. Han har inte chans mot Christian Reginiusen. Christian Reginiusen är 1,71,5. Nocka i den duren där. Ja, Christian är som också Mats är sant, inte så stor, men har våldsamt god timing, är tuff och är mycket bättre i luften än en större som skulle tillse. Ja. Allt att leka lite med barn här bak. Vi ser också att piffen har gått lite ut av gästen. Ja då, det har brukt att vara lite sån med många lag. De har hängt med till ett stycke ut i första gång och kanske till pausen, men så är det slut. Och de tre guttan som var med upp borta till höjre. Jag vet inte hur gammal han Öyvind är för något, men de andra två guttan där, Håkon Berg och Vebjørn Skorpen, de är väl sånn 17-18 år. Ja, ska vi se. Öyvind är väl, han är född i 90, så han är väl, blir 23 år. 23, ja, och så är det Vebjørn Skorpen som är... Han är född i 97, ja. Så han är 16. Och så har du Håkon som väl är 17. Ja. Så det sier seg selv at Alta har mye å bygge på i fremtiden her. Selv om man mister spillere, så er det hele tiden. Se på den passningen der, se på den passningen der. Det er fra Svein Ove Thomassen, han trær den, han syr den igjen til Magnus Nikolaisen. Magnus Nikolaisen er 1,5 cm unna å få tåa på den der, sånn at den går forbi keeperen. Men denne gangen redder keeperen, det er jo godt, de har jo en bra keeper. Ja, de har en bra keeper, men... Svinova har haft många av de där idag som har varit väldigt nära på. Magnus har haft en målgivande, har inte skårt själv, men har varit väldigt aktiv. Han kommer aktiv. Att skåra. Alltså skåra i alla fall ett till. Magnus Nikolajsson har skårat varje gång. Han gör det, men vi ser ju nu, så ser vi ju koffer. Han är på farta hela tiden. Han önskar att komma in. Han har otrolig lust att skåra mål. Jag är säker på att han har otrolig lust att bli toppskårer i år. Och han är på gång hela vägen. Se på den passningen från Svein-Ove Thomassen. De ger corner. De kan lika på att släppa ballen ut över dörrlinjen hela tiden och säga att de får corner hela tiden. De får corner hela tiden. Vi är snart uppe på 20 corner till allt det här. Någon gång är det Håvard Nome. Han har fått övd sig nu. Du hade han till att slå alla dödbollarna i fjol när du var tränare för allt i första division. Ja, han och Svein-Ove bytte lite sånt. Så det... Vi ska se, han har övd sig nu i ett par säsonger nu, Håvard Nome. Vi ska se om han träffar på den här. Där kommer den in i fältet och så träffar han nästan och han träffar på Sega till hodet och Sega håller på att skåra och så kommer det ett brassespark och så blir det ett frispark. Och det var Christian Reginiusen som plötsligt på en brasse där inne på 5 meter. Han skulle skåra, håller på att sparka höga av honom fynd där, men det gick bra. Ja, Håvard slår, det har varit lite sån ujämnt idag och för så vidt resten, men han har haft många fina också. Han har lust att slå dövarna, han terper på det, han tränar på det och har en bra fot. Så det... Och så är det viktigt att få lov att specialisera sig. Ja, det är viktigt att få lov att öva, för att säga det så. Och så i kamp. Ja, det är klart det. Oj. Det där ska vara gult kort och det kommer till att komma knallfort. Det är det klaraste gula kortet i Finnmarkshamn idag. Han kommer allt för sent in, vi ska se vad nummer han har så vi kan notera det också. Det är Balto som drar han av. Och så kommer det en tackling. Nummer 6, det är han där Unkuri. Mattias Unkuri. Han är höjdeback. Ja. Jag ska se om det kommer någon bytta efterhvert här. De har gjort 2 bytta Nybergsund, så får vi se om det kommer ett till. Tror du att de kommer hit i här lagen? De kommer självklart med tru i starten. Ja då, så det som man säger att de ligger tätt och kompakt. Önskar att göra det trångt för Alta och klara det lite sån tidvis i första gången. Men att det kan ha varit som om det står 0-0 så
som det skrider hen med matchen, så åpner det seg opp, og da i denne divisjonen når kampene begynner å åpne seg opp, så er det ingen lag som er bedre enn Alta, spesielt i det offensive. Kan du bare snu da og skyte Håvard Nome, over til Magnus Nikolaisen, og så inn i feltet til Sega. Sega demper den til Håvard. Nå spiller de Yatzy og Ludo der inne. Det er skikkelig fight. Og så blir det, det blir Håvard Nome som får angrep på keeper. Det er klart, inn på 2 meter der, når man bare går i nærheten av keeper, så blir det ofte det. Ja da, ja. Men vi ser der spiller de virkelig Yatzy der inne. Terningene, de er tett. Det er mange seksere der inne. Det var veldig uegoistisk. Det var liksom ingen som ville ta den ned og prøve. Det står i hvert fall 3-0. Vi har spilt i 67,5 minutter. Og så er det Andreas Markussen som header den bak til Lukas Jaroszynski. Det er jo artig for publikum. Alt har skåret, og jeg tror de har skåret over 40 mål nå. Nå har ikke akkurat det der foran meg, men jeg lurer på om de har over 40 mål. Og de har slått inn, er det 9 til nå i serien i år? De har jo bygd seg opp et spill. De har vært solide defensivt, det har de. Men så har de også bygd seg opp et spill hvor de har ball mye. Og det er klart, når de har ball mye, så er det vanskelig for motstanderen å score også. –44-9 i målforskjell. 44-9. –Og 13? –13 kamper. –13 strake seier. –13 strake seier. –Sier vi det allerede? –Ja, det sier jeg. Ja, hadde Øystein Ersson satt ved min side her, så hadde han sagt at det ikke er ferdig riktig enda. Og der skal man ha gult kort for Vilje Hens. Hvis dommen er resolutt på sånne der ting, så skal det være unfair spill inn i feltet. Får de gule kort på sånt nå? –Han burde ha fått det. –Han burde ha fått det, ja. Så, men han fikk ikke det. Så greit nok, det var ikke noe sånn. Hadde det vært sånn at det stod 0-0, og det var virkelig kamp om poengene her, så hadde vi gitt gult kort til ham. Det kan fort være at han hadde gjort det. Spilt i 69 minutter, Alta leder altså 3-0. Sein Ove Thomassen går opp i lufta, Magnus Nikolaisen er bra i lufta, bra spenst. Får ballen tilbake fra Sega. Se Sein Ove, han holder lekestue nok en gang der borte. Denne gangen er det spill nummer 24 som får uten gjelde. Det er så Shayan. Nordby kan bare plukke ned den der fra Unkuri. Sega han har ballen, slår en, ja, nesten at han når igjen. Sega har en god venstrefot også. Ja da, det Sega har jo vært litt sånn, han har jo skårt litt mål og gjør sånne fine ting, men det som Sega også har er at han har et godt blikk, han har en bra spilleforståelse. Repvik sa vel noe sånt leste her rett før, eller rundt ferien, at han trodde Sega nok var den som hadde flest målgivende passninger av alle, så han har den dimensjonen også. Det er klart at når Sega får jobbe med å bli enda vassere foran mål, så er han en veldig god spiller som nok fort kan befinne seg i tippeligaen om et år eller to. Vi ser at de løper mye forgjeves nå. Vi ser Bala, han jobber desperat. Jonas Rasmussen jobber desperat, men Alta bruker hodet. Vi ser også Christian Reginiussen som spiller stopper i denne omgangen. Han herjer litt grann. Der er Sega uheldig med ball, men han får den ikke tilbake, og det blir utspill. Så ser Christian, han er rolig. Han er en rutinert spiller å sette inn som midtstopper når man får skada en mann som Mats Fred Hansen i første omgang. Ja, det takler Christian greit. Han har en god fot, han er duellsterk, og har ok fart. Så han har forutsetning. Det han mangler er erfaringer for å spille stopper, men akkurat fra den posisjonen, men det tar han greit. Skal vi se om Alta kommer på en mulighet her nå inne i feltet. Det er Håvard Nome som heler den til Nikolaisen. Og så Unkuri, han bare slår den litt sånn panikkartet ut til corner. Ja, men Nybergsund, hvis Alta er presis nå, så ser vi det begynner å åpne seg veldig opp. For Nybergsund er i ferd med å rakne litt, og de orker ikke mer nå. Så det er 18,5 minutter igjen. Ja, det kan bli mer. Ja, da, det kan fort bli mer, som jeg sier. Hvis man er presis og lar ballen gå, så kan det bli det. Vi skal se hvordan den blir slått nå fra Nome.
Ska vi se, Kristian Reginiusen kommer in i fältet, den går över han och så går den över alla sammen och så går den till Norby och Norby han slår den in i fältet till Sega och så kommer Magnus Nikolajsen till och finte väck en man och så kommer han till att pröva att skjuta. Ska vi se om han klarar det. Och så blir det utspel framåt. Han kunde kanske ha spilt ballen till Norby lite grann tidigare där och tagit Norby med sig där, men han hade lust att gå in. Han är sugen på att få sig ett mål. Han har så lust att skåra. Han har så lust. Harstadværingen som är toppskårer i andra division. Jag vet inte om det är någon som har skårat mer än han i Norge i år. Jag tror inte det. Nej, jag tror det är i samma division som är sån runt om. Syns jag läste. Nome vinner ballen på mitten. Säg Nome vinner den i nästa omgång. Och så ser Balto gör en fin jobb där. Balto har kommit gott ifrån den här mittbanejobben. Ja då. Och Andreas är ju där han väl har spelat mest i, upp igen. Så det tackar han fint. Sega, vad gör du? Du slår den till Svein-Ove Thomassen. Svein-Ove Thomassen prövar dem att ta lite farta utav. Så gör han en liten fail, Svein-Ove Thomassen, som gör att Nybergsund kan komma på. Inviterar Nybergsund in på allt av sin banalder. Tar det inte att ta väck Jörgen Rickardsen. Så Rickardsen, han ger inkast. Det är alltså nummer 7 som kom in efter pausen. Olle Jörgen Berg som får det inkast. Ska vi se om de traorer som kommer in i fältet. Då blir det slått in i fältet, men där är Norby och häder den utöver. Bala, han är och plockar den ner. Nu är det Rune Repplik som ropar, vi måste flytta benen våra. Där klarar Alta att ta ballen back. Ska vi se Sega vad han gör. Sega tvärvände. Och så kommer det en spelare nummer 14 in emellan Vensyge som bara får beina ballen tillbaka. Spänningen är ju ganska mycket ut av den här kampen i och att man leder 3-0, men det är klart att det ska vara en skåring till Nybergsund här, så på 3-1 så plötsligt så blir det lite som fyr i kampen igen kanske. Ja, då det, om man inte har samma tempo hela tiden så är det klart att man Reppvik roper jo veldig og ønsker å holde opp intensiteten. For det er mulighet til å score flere mål her. Og det er også litt sånn at hvis vi slipper deg litt ned på at det begynner å slurve og sånn, så er det fort at man drar på seg ting. Man får overganger mot dem og drar på seg noen gule kort og sånn. Så det er viktig å holde konsentrasjonen oppe. Men intensiteten er den samme hele veien. Så det är viktigt att man håller koncentrationen uppe och gör de rätta tingen både med boll och utan boll som man vi kommer till att få ett debutte för Alta snart för jag ser här att Håkon Berg står i drakt där nere. Och det är nog Håkon självklart som kommer in först här. Så får vi se om ja, där Jörgen Rickardsen lite oheldig, men vi får se om också det kommer andra bytta i och med att det bara 15 minuter igen plus eventuellt tillägg och Alta leder 3-0 att de här ungguttarna ändå får chans. Ja. De har sendt opp Traore, som river ned Andreas Markussen, og det blir frispark til Alta. Ja, skal vi se hvem som skal bytte med Håkon Berg. Ja, det først kommer et bytte for Nybergsund. Det spiller nummer 25, det nevnte Anders Nygård, så vet vi det også. Ser ikke bort ifra at det er Svein-Ove som blir tatt av. Han har gått og ristet litt på benene, han har vært litt sånn. Sett litt sånn halvslapp ut i siste minuttene her, så det kan godt være at det er han. Anders, han er 17 år, ifølge onkel. Ok. Ja, han er 17 år, og Semming som er gått ut i sted, han er 18, og Ole Kristian er 21. Bare ung gutta. Og så er det Svein-Ove Thomassen og Håkon Berg som bytter plass. Svein-Ove Thomassen som har vært briljant i deler av denne kampen her. En kjempeskåring, og så har han servert den på sølv for at de andre. Håkon Berg som har varit länge skadad. Han har haft är det hälen när han har haft ont i. Ja, han fick knäckt i armen ganska styggt i vinter så han var ju ute länge med armbrott. Så jag vet inte om han hade något efter. Ja, han hade ont i en fot också menar jag, helt bestämt. Jag snackade med han här tidigare i vår. Så men nu är han tillbaka i vart fall och nu får han chansen från ja, det är cirka ett kvarter igen när han kommer in så han får 15 minuter i vart fall i solskinnet här. In i Finnmarkshall. Här trär de sig igenom Nybergsund och så kan Andreas Markussen bara beina ballen ut. Nome tar den med sig vidare. Ska se om Håkon Berg, där får han Håkon den.
Har han tar Sega med seg til venstre. Flott passning fra Håkon til venstre til Sega. Sega opp mot spissen av 16, så slår han en overstegsfinte, og så får han en corner. Han prøver å slå den forbi Traore, men Traore kommer i stor fart, og så blir det sånn. Ser det ut som Rikardsen også har litt tinning i lysken eller noe? Skal vi se hvem som kommer inn nå? Er det VZ? Det er nok VZ Olsen da, som kommer inn på venstre bekk. Ja, sannsynligvis at Rikardsen må gå av banen. Jeg tipper at det er det som skjer, og så kommer Øyvind VZ Olsen inn som innbytter. Han klarer nesten ikke å gå av. Hvis det er han som skal bytte Jørgen Rikards, det er han, ja. Så klarer han nesten ikke å gå av. Han har ondt høyt opp i magen. Det er klart, det er ikke bra. Nå har de tre mann ute i dag som var ute med skade. Mats Frede måtte gå ut for han fikk en smell i hodet, og nå måtte Jørgen gå ut med noe i lysken mageregion. Så med den tynne stallen som Alta har, så er det er ikke bra. Kornen kommer, og så heter Traore utover. Øyvind VZ Olsen spiller i drakt nummer 14, og det er vanligvis Espen Jonsen sin drakt, mener jeg. Ja. Ja. Det er cirka 12 minutter igjen. Alta leder 3-0. En ball over mot venstre, mot Mikko Måse, som får tak i den der, ja. Slår han tilbake til nevnte VZ Olsen. Slår han den inn foran kassa, ikke enda. Mikko Måse tar med seg Nome. Nome kommer til å slå den bakover, ser vi. Og så en tversoverpassning fra Håvard Nome, og den blir slått helt tilbake til Alta sin keeper. Nå er det ganske rolig her ute på. Ja da. Nå, Alta kjørte litt på en periode her og skapte noen sjanser, men nå har det dødd litt hen. Det har vært litt bytting og stopp i spillet og sånn. Og får vi se om man klarer å gire opp. Nå har man også gjort en del bytter, og det er en del nye folk, Øyvind og Håkon og som ikke har spilt så mye, så nå skal bli vant. Så det ser Andreas Markus som bare bryter inn foran nummer 14, så det blir innkast for Nybergsjø. Bala tar det. Kaster feil som 90% av fotballspillene gjør i dag, men det blir ikke for ingen konsekvenser, og så blir det slått inn til keeper. Hvorfor dømmer ikke dommerne og linjedommerne mer på feil kast? Nei, jeg vet ikke. De gjør det ikke i VM, i OL, i EM. De gjør det ikke noen ganger med det. Jeg vet ikke, det. Jeg synes ikke det er så farlig heller på sånne korte innkast. Nei, ja. Er det liksom bare pirk. Hvis det er lange innkast som blir kastet feil, som er på en måte situasjoner som fører til målsjanser, sånn, så bør den dømme, men ellers så synes jeg det er greit. Ja. Kan han slå inn i midten, så blir det slått en fantastisk passning fra til Mikko Måse, og så til der kom målet, jeg garanterte her i sted. Han heter Magnus Nikolaisen. Jeg garanterer mål i hver kamp når jeg ser på Magnus Nikolaisen, så skårer han alltid. Ja, det er en kjempefin passning fra Mikko. Og Magnus er på tur som han har vært i hele dag, med helhjertet initiativ inn bak, og det var velfortjent at han fikk det målet der. Ja, Mikko Måse får også et velfortjent klapp fra kompisene sine, at det er strålende passning. Det er en Svein Ove Thomassen-passning, ja, fra Mikko Måse. Det var det, ja. Det var det. 4-0. Det er 10 minutter igjen. Ja, det har vært en god match. Altså fra første omgang, den timen i midten, for å si det sånn, har vært god. Da spilte man bra, og så har det vært litt sånn en periode hvor det var litt daft nå, og det var litt sånn stillingskrig helt i starten, men alt har gjort en solid match. Så. Det ser ut som mange ganger at det skal bli jevne kamper, og de er jevne i noen minutter. Og så dere har måttet ha gjort noe opp igjennom de her årene som gjør at Alta jobber bedre og bedre og bedre utover i kampen, mens andre blir mer og mer sliten. Jo, da tror jeg at skal vi få en til? Magnus Nikolaisen, ja, han blir taklet denne gangen her av spill nummer 17. Og det er Ole Kristian Nygård, eldste av de her brødrene Nygård. Det er klart at i år så er det jo sånn at når Alta har ballen så mye som de har, og maler på og er på høyre, så sliter de ut motstand. Det er klart at
forsvarsspillene til Nybergsund for å ta det I dag, skal drive og springe etter Magnus, sånn som de har gjort hele kampen. Og være på hugget hele tiden, følge han, og springe mye etter uten ball. Så glipper det til slutt. Og da blir det tungt etter hvert. Mikko Måse har tatt dem med på en ny løpetur. Andreas Markussen slår en fin ball opp til Sega. Sega han demper den på brøstet, litt sånn uheldig med dempingen der. Og Nybergsund får tak I ballen denne gangen. Men det var jevnere I første omgang enn det nå. Ja, det var jo jevnt I den forstand at Nybergsund hang bedre sammen, men samtidig så skapte de jo ikke mye. Nei. Det var Alta som hadde det meste, altså det som var sjanser, hadde jo en drøss med corner og frispark I gode posisjoner. De hadde et fint skudd, Nybergsund, I første omgang, hvor keeper Jaroszynski bare slår den til corner. Ja. Men det det de hadde. Så de hadde en I tverliggen I andre gang. Ja, så hadde de hadde en I tverliggen I andre gang. Det skal de I rettferdighetens navn ha, altså. Mikko Måse, han jobber godt her. Får ballen, og så kan han slå den ut til siden. Du ser han jobber frem og tilbake overalt. Det kommer fantastisk. Ja, det var nesten. Kan du Håkon Berg skjute ditt første mål? Det gjorde du ikke. Det ble litt for pinglet der, men Håkon Berg han så hjørnet var åpen, og så lukket det seg igjen, og akkurat han samme som han skrev. Ja. Og rull. Vi ser Bala, Valto tar bare rett og slett og skjermer ballen, og tar farta ifra Bala, og ballen går utover dødlinja. 83 minutter, 4-0. Ja, det er kjempemessig. Det er alt å gjøre en bunnsolid kamp igjen. Og utover de målene de har skårt, så har de hatt en del bra sjanser til, og I tillegg har de hatt ganske mange, sånn som nå, sånn nesten, Magnus har nesten nådd frem veldig mange ganger, og keeperen har akkurat kommet på, eller det har blitt klarert akkurat, så det har vært... Jeg synes alt har gjort en god kamp. Og... Ser Balto som blir født av som inn som sentral midtbanespiller sammen med Nome I andre omgang. Han har gjort en kjempefin jobb. Han har balansert godt der, mens Christian Reginiussen har spilt bra som midtstopper. Balto som har ballen akkurat nå, tar en piruett, slår en fantastisk flott passning, og så det Magnus Nikolaisen litt som nonchalant der. Ja, Magnus nok litt sliten og... Så, men nå kan han bare bytte inn på, vi har jo gutter som her klar til å komme inn hvis han bare får sjansen. Jeg tror ikke han skal bytte inn flere, for nå har han byttet tre. Har han gjort det? Ja. Da tar jeg det tilbake. Jeg tror det blir ny protest. ny protest fra Nybergsund. De fikk, alt jeg fikk protesten godkjent den gangen, og det ble 3-3. Det var du som var trener da? Nei, det var Åsmund som var trener, men det var jo I 2010, og da fikk jeg godkjent. Den ble vel 3-3. 3-3, ja. Så ble det omkamp. Og så året etter så la jo Nybergsund en protest, men fikk den underkjent. Ja. Skal vi se om det der det godt forsvarsspillet av Andreas Markussen, Lukas Jaroszynski. Andreas gjør en sånn strålende jobb. Han tar rett og slett bare vekk farten på spillet, og ballen går rolig inn der. Øyvind Veseth Olsen litt sånn uheldig. Ballen går til kast. 85 minutter. 5 minutter pluss eventuell tillegg. Alt allerede 4-0. Traore har ballen, og Håkon Berg hindrer han I å slå oppover. Ser vi at Øyvind Veseth Olsen gjør en fin jobb der som venstreback. Kan Nordby komme? Sega går på løp. Nome kommer imot. Sega spiller den innover. Får ballen tilbake, Sega. Se, han så slepen at han snubler av og til I fotene på hverandre. Men... ja. Kommer Alta inn I 16. Der ser du, nok en gang så skjer det akkurat det samme. Han har så lyst til å gjøre noe pent at mister ballen der til slutt. Der gjør Øyvind en strålende jobb. Ja, det en god jobb. Øyvind Veseth Olsen, som altså har vært vekk fra Alta I noen år. Han har spilt for Senja. Han har vel kanskje bodd I Tromsø, men spilt for Senja. Ja. Kommer Håvard Nome. Håvard Nome skyter. Han skyter over mål. Nordby kommer løpende på høyre sida. Men Nome har bestemt seg å velge å skyte, og greit nok det. Ja da, han hadde gode løsninger med, men han hadde vel lyst til å prøve seg han også I dag.
Kristian Reginiussen har nu 3,5 minutter på seg på å score målet han trenger for å komme på sin på brorens Mats sitt antall mål i Alta-trøya i på A-lagsnivå. Og det 14 de hadde. Jeg tror det var 14 han hadde. Det ikke mye. Men mange av dem har vært viktig. Og så er det kollega. Ja, Kristian har vi skort. Han hadde en ett år i hvert fall han hadde 5 mål og han skort sånn ok for å være midtbanespiller. Ja. 87 minutter passert, 4-0 tida med laget. Ja, fikk Kristian Reginiussen også tittelen, Altas beste spiller denne kampen her, synes jeg også han skal ha. Ja da, nå er det klart at han ikke har vært så markant. Han har nok ikke vært så markant i dag som en del andre, men situasjonen tatt i betraktning, så synes jeg det er vel fortjent. Alta har flyttet inn på Nybergsund sin banehalvdel. Nå skal han ned og spille i lag med Mats, som er nytt stor respekt i Ranheim. Man hører jo, det er ikke så mye man hører til for å si det sånn og lese om det, men jeg vet at han er en nøkkelspiller i Ranheim og nytt stor respekt i det miljøet og gjør det godt både på og utenfor banen. Han håper jo selvfølgelig å studere ned i Trondheim, og på en eller annen måte så skal han jo gjøre det da. Ja. Helst fysioterapi, og så får han finne på noe annet hvis han ikke kommer inn i år, så skal han i hvert fall komme inn til neste år. Nybergsund ved Traore i midten der. Vi ser Håkon Berg ta vekk farta noen gang, og så Veseth Olsen var litt forsiktig. Så skytes det. Veseth Olsen, hva gjør du? Du bare sklir ballen utover sidelinja til innkast for Nybergsund. Det bare halvannen minutt igjen av ordinær tid, pluss eventuell tillegg. Nå lar de bare klokka jobb. Ja. Nå er det bare om å gjøre og la det gå ut. De har gjort sitt, og det som har sagt, vi har sagt mange ganger, det har vært igjen en god kamp for alt. Det er nok mange som selvfølgelig håper at noen skal snart ta poeng fra alt. Jeg regner med at Raufoss har fulgt med i denne kampen i spenning, at nå skulle Nybergsund hjelpe Raufoss til å ta inn på alt. Men sånn har det nok vært i stund nå. Men alt har levert og er flink på å nullstille seg. Får vi se om Mikko Måse får en scoring. En strålende redning holder Mikko Måse unna scoringslista i dag. En kjemperedning på en kjempefin mulighet fra Mikko Måse. Han slår i kunstgresset i Finnmarkshallen. Han var så løst på en scoring. Ja, det er klart det. Han har vært involvert. Han hadde et fint innhopp, Mikko. Han har vært involvert. Han hadde jo kjempefin målgivende til Magnus. 4 minutter i tillegg er det lagt til. Så vi skal spille fortsatt 4 minutter og 15 sekunder i Finnmarkshallen. Alt har fått corner, Håvard Nome. Trampeklapp for den fra publikum. Corneren kommer inn i feltet der, og så er det Sega som går opp, men når ikke helt opp der. Alt har ballen Magnus Nikolaisen på 20 meter. Så går han innover, slår den forbi alle sammen. Og så får Alt tak i ballen, og så kommer Sega, og så skyter han den via en mann, og så skårer Magnus Nikolaisen helt til slutt. Det blir 5-0 her, i det vi passerer 90 minutter. Så har Alt skåret 5 mål i denne kampen. Nikolaisen som dermed plusser på ett til. Ja, det er jo litt sånn litt tilfeldig her etter. Men jeg står godt etter vinneren igjen. Kommer nesten med vinneren tilbake igjen på nytt, og så setter Magnus saken. Det eneste som trengs nå, det er en straffe til Alta. Du mener det? Ja, jeg tenkte Kristian han kom opp nå, han hadde løst, men ja. Han er nært at det skjer, i hvert fall. Jeg trodde han skulle skyte fra død vinkel der når han prøvde å sentre til Sega. Det er ikke sikkert han vet om det selv. Nei, det er ikke sikkert han vet om det selv. Så, vi kan kanskje vi kan få han opp hit og si det til han etterpå. Du skal få deg et mål i dag. Nybergsund i hvert fall prøver seg. Øyvind Veseth Olsen bare header den utover. Og, jeg vil tro at Nybergsund de har vel kanskje ikke så stort håp igjen i denne matchen. Kristian bare feier den unna. Traore og Sega i duell. Traore vinner den. Der vinner Håkon Berg, og så offrer han seg i duellen mot Traore, men han taper den duellen.
Ska vi se om Nybergsund får sig en scoring. I så fall så är det Altas tionde insloppen den här säsongen. På 13 kamper så är det nu 44 eller 45 ny målforskjell. Det är nästan inte till att tro, det är andra divisionen vi snackar om. Ja, det är väldigt imponerande att det är det. Det är slått in i fältet och så är Jaroszynski knallhård uppe och boxar ut och så får han ballen tillbaka. Någon en gång trampeklapp i Finnmarkshall. Vi hörde det. Det är förtjänt, 5-0 står det. Vi är på övertid. Gått på övertid. Vi ska spela 4 minuter tillägg. Vi har spelat i vart fall 2 av dem. Då slås det in i bakrum mot Mikko Måse. Håkon Berg kommer in föran. Måse, ger du ballen till Norby? Det gör du inte. Du slår den heller till en dålig passning som Nikolajsen inte når den. Det är sådana dåliga val som man kan göra. Så att man får kompisen till att springa nästan liv av sig. Och så slår man en sån passning. Men det är grejt. Det är lov att göra fel i fotbollskampen. Utan fel så stolker världen till påsk. Nu ska vi se om Nybergsund kan få sig en sista chans här. 8, 9, 10, 11 så tör han på banan och så flirar folk här. Kommer det ett skudd för håll där så bommar den på bollen och så skåras det inte där heller. Det är Traore som får en 112% chans från 4 meter och han satt den 1,5 meter till sidan. Så där är det över i Finnmarkshall. Alta IF har vunnit 5-0 och Rune Berger, det är mer än förtjänt. Alltså, man kunde gott ha vunnit mer till slut. Ja, det var en bundsolid kamp. Det öppnade lite så jämnt och så kommer sig mer och mer och så blir det... Det har efter varit en solid seger, så de sista 10 minuterna blev lite sån lite tillfällighet att man får ett mål och Nybergsund kvinnor får det och så, men det är allt i allt en bundsolid match för Altai. Ska se om vi klarar att få någon Altai folk upp hit efter vart. De prövar självklart att jubla. Skulle gärna ha Christian Reginius upp. Han har spelat sin sista kamp i Altai efter att det var väldigt väldigt hövligt att få han Christian hit upp, så vi får höra vad han har att säga. Nu ska Tor-Erik Nome komma uppover. Ska vi höra vad Tor-Erik säger, ska vi uppsummera helt till slut. Och Tor-Erik han ska få lov att säga någon välvalda ord här på ställningen 5-0. Tor-Erik Nome, det var jämnt en stund i första omgång. Och så var det definitivt inte jämnt de sista 45. Nej, det var... Du har kört över dem. Du har kört över dem efterhvert. Ja. Den var lite farlig på övergången i första omgång efterhvert. Så blev det en och en klasseforskjell. Kan man ska säga till det här? Det blir så mycket, 5-0, det blir liksom så väldigt mycket till slut och så ja. Kunde det gott ha vunnit med 8. Ja, ja, men man kan inte klaga om man skulle 5 mål. Nej, vi klagar inte, vi är skryt. Ja, ja. Ja, upplägget, hur blev det fullt? Ja, det var upplägget blev fullt nästan med punkt och plick. Man skulle egentligen gå lite ut i 100, men man klarade inte helt så att det trycket man önskade i första omgång. Men att det vart så blev det, man på och kört över det. Mm. Så är det dem som kommer in också gör ju väldigt god inhopp. Ja, och så ser du Balto gör en strålande jobb på mitten där. Ja, ja. Är det han som ska ersätta Christian nu på mitten och Christian reser till Trondheim? Ja, det kan nog fort vara. Det må Rune Repik avgöra. Ja, men du är talentutvecklare. Ja, det står ju mellan han och Solberg och Martin Mathisen kanske. Solberg som är skadad nu och Martin Mathisen som är skadad nu. Och de har en del skada. Ja. Hvordan är det med han Thomasingen? Han som fick guldkort där, men han var inte stå över något. Nej, det var hans andre. Ja. Han slet lite med lysken, så han därför tog han ut också. Vi såg det. Christian Rigidius spelade sin sista kamp, slående. Ja, ja, väldigt god. Spelade ju bundsolid som stopper och mega bra på mittbanan. Ja. Så det blir ju trist att mista han. Sån är fotbollen. Kan man ska se om det här? 13 av 13. Nej, det var ju lite svar på konkurrenterna då när Raufoss varmt och bara svarade med 5-0 där. Ja. Tippade han följt med så. Det var nog suttit där nere på Raufoss och hoppat i det längsta nu. Hoppa på en smäll, men svaret konstant tillbaka. Ja. Slående. Tack så du har, Tor-Erik. Det var alltid hyggligt att prata med dig. Säger nog en gång. Ja, Rune Berger, vi ska se om vi får Christian lite. Nu har den här sägerstansen där borte på sidan där borte. Olé, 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 säger de. Alta Varinga och Finnmarkinga. Igen, igen och igen. De har sjungit olé, olé hela säsongen. Ja, ja det är ju en, som jag sagt många gånger, imponerande. Både totalen, alltså hur man är per idag och också kampen idag. Gott genomfört. Man har...
klassespillere som er god og for god for det her nivået, for å si det sånn, så leverer. Men det er jo også det som er at de leverer kamp ut og kamp inn i lag med de andre her, og det er jo det som er veldig imponerende. Så, og kampen i dag er jo igjen, Svein-Ove har jo noen fantastiske passninger. Magnus er på gang hele tiden. Sega skårer flotte mål, og de leverer varene, altså til de grader, altså 5-0 i dag igjen mot et, så, som vi har sagt, et Nybergsund-lag som har vært litt sånn på gang, så det er imponerende. Så blir det spennende å se noe fremover. Nå har man jo fått et bra forsprang, men det blir selvsagt veldig spennende å se noe fremover, for nå har man skada, man har mest i Kristian, ting blir å se ut fremover. Men de har vært gode til nå. De som har kommet inn, har selvfølgelig kommet inn på et lag i flyt, men de har vært gode. Og, det er flere som har fått sjansen, og de har tatt vare på sjansen. Og det, sånn er det i dag også. Da, så, men det blir spennende å se fremover. Og hvordan de gjør det. Hvis man skal bare sånn, summere opp litt sånn, i forhold til hvem er best i dag, synes du, på alt? Jeg synes Svein-Ove, som jeg sier, har noen fantastiske passninger, men jeg synes Magnus med sin intensitet og at han er på gang hele tiden er et sånn uromoment for motstanderen, at han er kanskje min beste totalt i dag. Strålende. Vi skal ta og få inn først av alt her Rune Repvik, en sånn kjapp liten kommentar fra treneren her, og vi sa jo til han unge Nome her at i første gang så er det litt jevnt, så er det slett ikke jevnt resten. Dere kjører rett og slett over dem, dere kan vinne enda mer enn 5-0. Ja, det kan vi. Vi har masse sjanser her, så vi kan vinne absolutt mye mer. Så, men at første gangen sånn sett er jevnt, det er jo naturlig. Springer litt fra seg, og selv om jeg fører, vi har OK kontroll i første gangen. Hvorfor klarer dere å opprettholde det her? Hvordan er det mulig å opprettholde? Jeg regner med at Rødfossingene sitter nå etter at de har vunnet 3-2 mot Valdres i dag, og er spent foran denne kampen her, og så får de 5-0 midt i trynet. Ja, nei, vi er et godt lag. Gode spillere. Vi hadde en fantastisk treningsuke nå etter ferien, og trigger dem på å spille møte i forhold til å opprettholde det. Det hjelper ikke en god spiller treningsuke hvis vi ikke klarer å ta det ut her i dag. Og det var viktig å få en god start på denne delen av sesongen, og det gjør vi. Og så får dere skade av Mats Frede. Kristian Reginiussen går og spiller midtstopper, og Balto kommer inn, og Måse kommer inn. Dere fikser det her uansett hva som skjer, nesten, ser det ut som. Ja, vi har et godt lag, en god stall, og det at noen forsvinner ut nå, nå er dessverre Mats Frede med skade, jeg tror ikke det er så alvorlig. Regg som forsvinner til Ranheim, og vi håndterer det. Vi har gode spillere, og det kommer andre inn som får muligheten, og vi ser jo i dag at det ikke er noe problem. Jeg sier takk til deg foreløpig. Vi skal snakkes med deg når jeg kommer ut i garderoben etterpå. Kristian Reginiussen ønsker jeg inn nå. Det er mannen som mangler ett mål på å slå broren sin. Bror din, han har skåret ett mål mer enn deg på alle de her årene dere har spilt på A-lag. Kan du si til det? Visste du det? Nei, jeg visste ikke. Nei, men han har det. Ett mål mer enn deg totalt på A-lagsnivå i Alta IF. Ja, det er skuffende. Jeg har spilt det et par år lenger, så ja. Trodde jeg skulle ha flere. Vi skal skru litt høyere lyd på deg. Kristian Reginiussen, nå er du ferdig for denne epoken, i hvert fall i Alta IF. Hvordan var det å spille her ute på i dag? Neida, det er som alltid veldig artig å spille med de guttene her. Og det har vært en fantastisk sesong så langt. Og de kommer til å dryle på videre. Og det ser ikke ut som noe kan stoppe det her laget. Altså. Tror du at du kommer til å spille mot Alta til neste år, hvis dere ikke rykker opp i Tippeligaen med Ranheim? Ja, hvis vi ikke rykker opp, ja. så blir vi garantert å møte Alta. Ja. Er det litt vemodig sånn, innerst inne? Ja, det er selvfølgelig det. Jeg har vært der lenge nå, og det er litt trist å måtte forlate et lag, og i hvert fall når vi har gjort det sånn som vi har gjort det nå. Og det har vært artig å være med. Du blir kåret til dagens Alta-gutt her ute på det. Smiler du til det, eller? Nei, det var litt for å være snill det. Men du har en bra kamp. Ja. Du er bra på midtbanen, men jeg synes du er strålende som midtstopper. Ja, kommer ned, og det egentlig ganske lett å spille midtstopper. Nei, men at du skulle si det. Alle midtstoppere sitter og ser på deg nå. Har du hørt hva han sier? Det er lettere å spille midtstopper enn sentral midtbanespiller. Man blir ikke så sliten i hvert fall. Ja, hva til reiser du til Trondheim? Jeg reiser i morgen tidlig. Så det her er definitivt? Ja, det er definitivt. Har du skrevet under for Ranheim nå? Jeg har skrevet under. Ja, så det er ikke noen vei tilbake nå? Ikke nå, nei. Hvor mange kamper har du fått, vet du? Her? I Alta IF på A-lagsnivå. Uff, jeg vet ikke. Jeg vet jeg har over 100 dekokamper, så det er veldig... Ja.
150 hörde vi riktigt. Ja, ja, 14 mål, det är inte så väldigt mycket. Men... Nej, det är lite. Men du ser ju hur jag spelar. Jag spelar ju bakerst nästan av alla här. Christian Leginiusen, det är alltid hyggligt att prata med dig. Jag hoppas du får en fantastisk tid i Ranheim. Och så hoppas jag att du och Mats och Tore en dag spelar i Alta IF-tröja till slut. Yes, det tror jag på. Tror du på det? Ja, da, det tror jag. Hur många år går det? Nej, måste säga när stadion kommer upp och det blir ordentligt en ny stadion, så ska vi komma upp. Och... Lycka till. Tack. Tack ska du ha, Christian. Ja, då ska vi uppsummera Rune Berger. Det ska vi. Nej, då vi om vi hade Christian här så ska vi önska han lycka till. Som jag önskade av Christian tidigare, som jag säger, han har varit en nyckelspelare i många år. Han slog sig som för allvar in i 2009 i en god säsong där och sedan då har han varit fast inne centralt där och varit en nyckelspelare. Och det ska vi vara lite försiktiga med att skryta för mycket, för Arne står rätt vid sidan av här. Men, ja, men där måste vi hålla roligt. Ja, men det är det som är. Alltså, det är Christian, Mats och Tore har varit tränare för och spelat i lag med alla det här. Och det är otroligt flotta gutter alltså, som är både seriösa och träningsvilliga, men är höfliga, snille, goda gutter alltså, som är goda exempel för dem, för de andra spelarna runt sig till enhver tid. Så det är såna typer som man unner allt gott alltså, på fotbollsplan och bombana och eller så. Det gör han med Christian också. Jag hoppas han får det till i Rane. Vi ska säga tack för oss. Alta har vunnit 5-0 över Nybergsund Trysil i Finnmarkshallen. Lysene är färdig med att slås av. Vi säger ha det bra. Vi tackar för oss och kommer tillbaka nästa kamp i Finnmarkshallen och Bullsinnekampen. Tack för det.